nå kom det opp en liten lyd her som sa this meeting is being recorded, og det fordi jeg akkurat skrudd på recording. Så smil pent og vink alle som vil vises på der fortalt Sigrid og jeg. Mitt navn Tone Alexandra Larsen, og jeg skal lede oss gjennom denne varme sommerdagen, eller de to timene mitt skal foregå. Vi har det vi føler et veldig spennende program som vi skal dele med dere. Håper dere setter pris på det som dukker opp. Jeg skal dele en aldri så liten presentasjon med dere. Jeg skal bare få vekk det lille vinduet der først. Så vi har det så morsomt med disse skjermene som driver på flimrer når man prøver å dele. Jeg håper alle ser det vinduet her, den presentasjonen der skal den dukke opp. Som sagt, velkommen til Unikt. I chatten, det aller første innlegget der, så har jeg lagt inn lenke til skrivetolkingen av møtet. Det opprettet et eget møte på Google Meet, der du kan ta og følge tolkingen. Vi har følgende program i dag. Jeg skal ønske litt velkommen, som det jeg sitter og gjør nå. Og så skal vi ha en presentasjon fra Kristin Fuglerud fra Norsk Regnesentral. Vi skal snakke om teknologi og inkludering av personer med nedsatt syn i arbeidslivet. Det et prosjekt som fikk tilskudd av tilskuddsordningen til NIKT i fjor. Så det blir veldig, veldig spennende å høre om. Det et samarbeidsprosjekt, men det kommer Kristin til å se litt mer om. Så får vi et annet tilskuddsprosjekt, digital kartlegging i skolen, DISCO, brukskvalitet og tilgjengelighet, universell utforming i dette tilfellet, i en del vanlige apper som brukes i skoleverket i dag. Da det Sigrid Skavli for universell utforming AS og Stein-Erik Skottkjæra fra Inclusio som skal presentere. Og så det dagens tredje tilskuddsprosjekt, som universell utforming av digitale læringsplattformer. Det det Susanna Lerin fra Funka som skal holde. Og så avslutter vi dagen med nok et spennende prosjekt. Det Universitetet i Oslo som har jobbet med universell utforming i form av bevisstgjøring og kartlegging i deres digitale løsninger. Det det Ida Mæland, Marte Veirø og Ida Marie Solås som skal presentere. Så det blir spennende. Vi skal prøve å se om vi får inn en pause i dag, løpet av dagen. Antageligvis så blir det et mellom Sigrid og Stein-Erik og Susanna i Funka. For Susanna har et annet møte frem til 11. Så det ser vi når den tid kommer. Jeg skal prøve å følge litt mer på klokka samtidig her. Skal vi se. Så litt til hva det som har foregått om universell utforming den siste tida, og det vel mange av dere som allerede har fått med dere disse nyhetene her, men nå da endelig webdirektivet enstemmig faktisk vedtatt i Stortinget. De har gjort noen endringer slik at kravene skal nå gjelde kun offentlige virksomheter, fordi det som vel var veldig mye tilbakemeldingene på høringene. Men i første omgang så skal det da være kun for offentlige virksomheter. Det vil si at kravene i IKT-forskriften som i dag, altså VKG 2.0, fremdeles vil gjelde for private aktører, mens for offentlige virksomheter så skal man da etter hvert bruke VKG 2.1. De vil se nærmere på dette med å oppdatere krav for de private aktørene, når det også arbeides nå med harmonisering mot tilgjengelighetsdirektivet i EU. Så det vil skje et større arbeid der. Men nå i første omgang så vil da dette FAD, Web Accessibility Directive, tre i kraft fra 1. januar. Og så vil det være en overgangsperiode til å etterleve det fra da 1. januar 2023. Så det blir interessant tid å følge med på videre. Blant annet av de nye kravene som kommer, så det jo synstolking av videoopptak som legges på nett. Universell utforming av intranett og ekstranett, og så en plikt til å utarbeide tilgjengelighetserklæring som blant annet dukker opp. Så her skjer det i hvert fall ting
fremover. Det endelig kommet et steg videre. Det neste universell utforming av IKT på arbeidsplassen. Denne kom ut som en nyhet på regjeringen.no i slutten av, var det ikke forrige uke, men uka før der igjen. Dette gjelder en ekstern utredning som skal avklare om det kan pålegges ny krav om universell utforming av IKT på arbeidsplassen. Så dette jo en sånn følge av det de snakket om, og grunnen til at de ikke lot hva det gjelder for private aktører. De skulle se på EAA i tillegg. Og vi skal også her se på hvilke konsekvenser disse nye kravene kan få, som da kommer med både Web Accessibility Directive og European Accessibility Act. Så dette en utredning, en juridisk utredning i første omgang, viktig å understreke. Og det Bufdir som jobber nå med en kravspesifikasjon på dette oppdraget, så her vil det vel komme mer informasjon etter hvert. Men det det vi har så langt. Så en pitt liten greie om tilskudd for universell utforming. Jeg sa at i dag så det tre tilskuddsprosjekter som presenteres. Det da av fjorårets mottakere. Vi har også delt ut tilskudd i år. Vi fikk 95 søknader. Det var 74 til liksom hovedutlysningen, og så var det 21 søknader på en avsatt sum som satt av til KS-nettverket. Totalt søknadssum var på over 35 millioner. Og da vi da fikk gått gjennom søknadene, så det 54 mottakere totalt, til en verdi av 16.969.757. Veldig interessant dette at vi får disse siste kronene. Det ikke rundet opp. Det 9 mottakere på unikt, til en total sum av 5.537.607. Så i år så har vi tatt litt grann fra, hva skal jeg si, hovedordningen, og så har vi gitt litt mer til unikt, over 500.000, for vanligvis så settes det av 5 millioner, som spesifisert at skal gå til IKT-prosjekter. Og til sist så det også 18 mottakere da i dette KS-nettverket som jeg snakket om, og de har mottatt til sammen 2.950.000 kroner. Så det det som delt ut i år, og da det jo bare å følge med, for vi regner med å invitere de fleste, i hvert fall av IKT-mottakerne, til å presentere på Unik neste år. Det var veldig mange spennende prosjekter i år også, som alle år. Og så en gladnyhet, vil jeg si. Ny handlingsplan for universell utforming blir lansert i løpet av juni i år. Vi har ikke en endelig dato, den ikke landet. Det jo alle disse tingene som skal gjøres i forbindelse med lansering. Men den lanseres i løpet av juni. Arbeidet har jo pågått siden 2019. Veldig mange av dere har sikkert også vært involvert i dette. For det har hatt med fagorganer og brukerorganisasjoner, sammen med 8 departementer, og da også de fleste direktorater underlagt disse 8 departementene. Det har vært et statssekretærutvalg som har fulgt arbeidet hele veien. Og så kan vi si så mye som at planen dekker alle de relevante fagområdene, som bygg, transport og IKT. Det da ikke som i handlingsplanen som nå utgår, satt av til å gjelde kun ett område eller ha ett hovedområde. Det over alle de relevante fagområdene. Det også lagt opp en tettere oppfølging enn det har vært tidligere, og her vil Bufdir også ha en rolle. Så følg med, det vil sikkert annonseres en lansering av denne handlingsplanen, som jeg håper dere får med dere. Og så til slutt, før vi skal la de spennende foredragene slippe til, det rett og slett et åpent spørsmål til dere, om hvilke temaer Unikt bør ta for seg nå i 2021, men for så vidt også 2022 og årene fremover. Send gjerne forslag, også på konkrete forslag på presentasjoner, foredrag og foredragsholdere som dere kjenner til. Som har dere noen egne prosjekter dere kunne tenke dere å presentere? Kjenner dere til noen? Det noe som foregår i andre land i Norden, Europa, verden for øvrig? Send det gjerne min vei, så ser vi om vi kan invitere inn nye og spennende personer til å presentere. Og avslutningsvis for meg,
Neste unikt møte vil være fredag 22. oktober. Vi har da fingre og tær og alt annet krysset for at det skjer som et fysisk møte. Det hvert fall det vi jobber ut fra per I dag. Det vil da være på Thon Hotel Opera, og det vil være I Flaggstadsalen, for det vel den eneste salen de så langt har satt av til å bruke til større arrangementer I, under pandemien. Så fingre krysset, men sett av uansett fredag 22. oktober. Til neste møte unikt. Det vil da forhåpentligvis foregå på Thon Hotel Opera I Flaggstadsalen. Hvis ikke så blir det webinar, men vi prøver oss. Yes. Så som sagt, send forslag til prosjekter, foredrag, foredragsholdere og så videre. Og kos dere med dagen. Første person ut da Kristin Skeide Fuglerud fra Norsk Regnesentral. Hun skal snakke om, som sagt, teknologi. Og inkludering av personer med nedsatt syn I arbeidslivet. Så da gir jeg ordet til deg, Kristin. Ja, takk skal du ha, Tone. Da skal jeg bare se om jeg kan få delt den presentasjonen min da. Så da må du stoppe og dele, tror jeg. Hvis, skal ha skrudd dem inn. Der ja. Hvordan ser det ut nå? Det synes som det skal. Så bra. Ja, mitt navn også Kristin Fuglerud. Jeg jobber ved Norsk Regnesentral og skal presentere et prosjekt som eller resultat fra et prosjekt som har fått støtte fra Bufdir. Og det handler om teknologi og inkludering av personer med nedsatt syn I arbeidslivet, en kunnskapsoppsummering. Prosjektet et samarbeidsprosjekt mellom Norse Research, Norsk Regnesentral og Norges Blindeforbund. Og prosjektets visjon økt arbeidsdeltakelse og mindre diskriminering av personer med funksjonsnedsettelse generelt og synshemmede spesielt. Skal vi se. Og I prosjektet så har vi hatt, eller vi har, det pågår fortsatt, tre hovedaktiviteter. Det å utarbeide en oversikt over kunnskapsstatus da, som jeg presenterer I dag. Så holder vi på med case studier og intervjuer arbeidstakere og arbeidsgivere. Og formålet der ikke bare å avdekke barrierer, men også muligheter og litt sånn best practice, eller vi kan kanskje ikke si best practice, men I hvert fall lovende practice. Og så har du å formidle og påvirke, og da det jo Blindeforbundet mest som jobber med påvirkningsarbeidet. Og det ble laget en film som ble presentert på forrige unikt, tror jeg. Så denne rapporten ble utgitt I april, og forfattere I rapporten kunnskapsoppsummering, det I tillegg til meg selv, Tone Fyn, som leder gruppe for arbeidsinkludering på Norse, min kollega Til Halbach, og Kristin Kjære og Terje André Olsen I Norges Blindeforbund. Ja, og så har jeg notert da den filmen som jeg nevnte, den på 2,5 minutt og finnes på YouTube og heter Inkludering I arbeidslivet, og den synstolket og med undertekster. I rapporter så det sagt at det med arbeidsinkludering, at det lite forskning, lite dokumentasjon. Og da vi startet prosjektet så tenkte vi også, vi har jobbet I dette feltet en god stund og har hatt et prosjekt støttet av Norges Blindeforbund sitt forskningsfond også om inkludering av synshemmede I arbeidslivet. Så vi trodde vi egentlig hadde relativt god oversikt over forskningen på området. Det som at det et veldig tverrfaglig område. Altså det spenner over mange akademiske disipliner, sånn som IKT, design, arbeidsmiljøforskning, rehabilitering, økonomi, samfunnsfag, menneskerettigheter, juss og så videre. Og disse ulike fagdisiplinene har ulike tilnærminger, metoder, men ikke minst ulike publiseringstradisjoner, sånn at det ikke lett å ha oversikt over hvor alle disse rapportene og forskningen befinner seg. Og det fordelen nå at vi har et tverrfaglig prosjekt da, med Norse. Så
Vi gikk da ut i referansegruppen og søkte på forskningsdatabaser og Google Scholar og så videre, og fikk samlet inn en god del litteratur. Blant annet så var referansegruppen var veldig flink og sendte oss. Altså, jeg fikk haugevis av SMS-er med bilder av forsider på rapporter som de hadde i hyllene sine og så videre. Så det har vært litt sånn detektivarbeid å finne de digitale rapportene da. Og noe har vært så gammelt at det ikke har vært digitalt. Så vi har samlet litteratur, vi har fordelt det mellom oss i prosjektgruppen og lest, oppsummert, og så har vi hatt diskusjoner, og dette har vi gjort i flere runder. Det har ikke vært det man kan kalle et vitenskapelig review, det har vi ikke hatt ressurser til. Vi endte opp med ganske mange publikasjoner, over 100 faktisk, i den mappen vi har dette her. Det man kan si er at det er lite evidensbasert, men sånn at på en måte så er det riktig at det ikke er så mye evidensbasert forskning, men det er gjort mange rapporter og studier, masteroppgaver og så videre, og mye av det peker i samme retning, og dermed så kan man si at det, fordi det peker i samme retning, at det har en viss tyngde likevel, selv om ikke så mye av det er fagfellevurdert. Vi har gruppert funnene i 6 overordnede tema. Det er, ja, så har vi skrevet litt om litt sånn bakgrunn, statistikk, lover og konvensjoner og sånn. Vi har gruppert det i det som handler om universell utforming av IKT-verktøy, hjelpemidler, arbeidsgiverperspektivet, NAVs rolle og opplæring i et livsløpsperspektiv og anbefalinger. Og jeg går gjennom litt av dette da. I de påfølgende slidene her. Så når det gjelder universell utforming av IKT-verktøy, så kan man jo si generelt at i alle disse publikasjonene så er det lite fokus på liksom hva det innebærer at det skal være tilgjengelige verktøy. Da. Altså det står ofte i en bisetning eller to at det bør være universellt utformet, men problematikken rundt å få dette til er på en måte ikke diskutert. Og det handler jo om at det har vært lite forskning innenfor IKT-miljøene på akkurat dette med arbeidsinkludering. Generelt sett, flere studier er enige om at det har vært alt for liten involvering av personer med funksjonsnedsettelser i utvikling og anskaffelser av IKT-verktøy, men også i forskningen egentlig. Det har vært for dårlig, eller det er for dårlig kompatibilitet med tekniske hjelpemidler, og dette her er en langvarig problemstilling som er beskrevet nøye og detaljert i rapporter fra 2006-2008. Og så er det jo en utfordring da at forskriften ikke, altså forskriften om universell utforming av IKT ikke omfatter arbeidslivet, og vi mener at det gjør at utviklingen her går veldig tregt. Så generelt sett så kan man si at det er manglende universell utforming av veldig mange digitale løsninger i arbeidslivet. Spesielt interne og administrative systemer har store mangler. Man kan si at kontorprogrammer for e-post, tekstbehandling og regneark er bedre, og det handler om at Google og Microsoft har bidratt her på grunn av amerikansk lovgivning. I den senere tid så har vi jo sett at en del videokonferansesystemer har mangler, altså de store fra Teams og Zoom er vel brukbart, men jeg har jo en mann som er synshemma som har forsøkt å kommunisere med myndighetene, og systemene som brukes der er absolutt ikke gode. Når det gjelder hjelpemidler, da, IKT-hjelpemidler, så er det en lang og tilbakevendende problemstilling at det ikke testes godt nok med disse systemene i praksis. Altså man følger regelverket, men det holder ikke, det må testes. Og så finnes det jo mange ulike hjelpemidler, og det er ikke nødvendigvis sånn at selv om det fungerer med ett hjelpemiddel, så fungerer det med alle andre. En annen problemstilling som er dokumentert godt er jo, eller, ja, i den senere tid, det er jo at driftsstøtte i mange virksomheter har mangel på kunnskap om hjelpemidler. Og det er ikke lett å få datahjelp og IT-støtte som kan om det. Og opplæringen av hjelpemiddelbrukere er ofte også mangelfull.
Når det gjelder arbeidsgivere, så har de liten erfaring og manglende kunnskap om hvordan det er å ha personer med funksjonsnedsettelser i arbeid, og kanskje spesielt mye fordommer i forhold til personer med nedsatt syn. Der er det jo faktisk flere studier som viser at personer med nedsatt syn rangerer nesten nederst når det gjelder attraktivitet hos arbeidsgivere. Og man tror rett og slett ikke, eller man vet ikke nok om at synshemmede kan bruke digitale verktøy så lenge de er tilgjengelige. Så da er det behov for å øke arbeidsgivernes inkluderingskompetanse generelt, og liksom om ulike grupper spesielt. I noen av rapportene så er det anbefalt å minimere risiko ved ansettelse, men dette er litt sånn kontroversielt, for hvorfor skal man gjøre det? Er det et signal om at det er risiko? Risikoen ligger jo på en måte i manglende tilgjengelighet, og ikke overfor den ansatte. Når det gjelder opplæring i et livsløpsperspektiv, som vi har kalt dette tema, så handler det om at folk kan ha varierende funksjonsevner i løpet av livet. Man kan bli funksjonshemmet eller få funksjonsnedsettelser. Og opplæringen følger ikke nødvendigvis så godt etter, da. Organiseringen er ikke god nok. Det har vi sett for eksempel ved tap av syn, hvor du har rehabilitering, og IKT-opplæringen i kommunene, voksenopplæringen, er ikke godt nok samordnet. Det er ikke god nok samhandling. Og når det gjelder opplæring og support i arbeidslivet, så er det jo sånn at det har ikke vært pålegg om universell utforming av digitale systemer i utdanningen før for nylig, da. Og det har jo ført til at mange ikke har hatt full tilgang til digitale, universelt utformede digitale verktøy i utdanningen sin. Dermed så har de jo fått dårligere mulighet til å øve seg og bruke disse verktøyene. Man har vært avhengig av lese-skrivehjelp og assistenter. Så det blir jo litt sånn dårlig sirkel. Det kanskje bedrer seg nå hvor vi har fått på plass den lovgivningen der innenfor utdanningen. Det som vi ser er jo også at vi alle som har synshemming i behold, får drypp av opplæring i arbeidshverdagen. Du får kanskje instruksjoner, ja, bare se når vi fikk denne pandemien, og folk kom seg opp og gå på digitale videokonferanseverktøy og så videre. Man får kanskje noen instruksjoner fra driftsavdelingen, fra kollegaer, ja, du gjør sånn og sånn, og kanskje små snutter, videoer, opplæringsting. Men disse opplæringsaktivitetene, de er jo vanligvis da ikke tilpasset folk som ikke bruker syn når de skal bruke verktøyene. Det vil si at synshemmene ligger på en måte etter, for de får ikke den samme daglige eller jevnlige oppdateringen og opplæringen som arbeidstakere generelt, da, fordi opplæringen ikke er tilpasset. Så litt videre til anbefalinger, da. I rapporten så har vi samlet opp anbefalingene fra de studiene vi har referert, og så har vi kommet med noen egne anbefalinger. Det som det i hvert fall er enighet om, det er at det er behov for mer tverrfaglig forskning og mer om digitale barrierer og muligheter, og ikke minst så etterlyses det jo noe kost-nytte-studier, da. Det er en god del av disse studiene som er kvalitative, særlig kanskje i studentoppgaver og sånne ting, men også i rapporter fra forskningsmiljøer. Det kan tyde på at finansieringen har vært altså det at ikke du har større og flere metodiske studier, det kan tyde på at det har vært vanskelig å skaffe finansiering. Og, så vi ser at det er behov for flere kvantitative undersøkelser. Det med fagfellevurdering, sånn at man sikrer gode metodiske studier. Og vi mener det er behov for mer forskning rundt utfordringer
altså hvordan man skal løse utfordringene rundt det med IKT-hjelpemidler, kompatibilitet og organisering, samt å finne gode metoder for utvikling og testing. Når det gjelder NAV, så har det vært anbefalinger i litteraturen til at de bør ha mer proaktiv oppfølging av arbeidsgivere og arbeidstakere. Og man kan tenke seg en sånn slags pakkeforløp da, hvis du mister syn og du er i en arbeidssøkeprosess, at man har en god oversikt over de støtteordningene som finnes og de tiltakene man kan benytte seg av. Det er behov for lett tilgjengelig ekspertstøtte, som jeg var inne på, altså supportdrift, fordi dette er ikke noe virksomhetene har kunnskap om selv. Og det er behov for bevisstgjøring og holdningsendring rettet mot arbeidsgivere og befolkningen generelt. Altså, synes jeg, men det kan bruke teknologi, og det kan andre personer funksjonsnedsettelser også. Når det gjelder universell utforming av IKT, så virker det som om det at man har så sterke individuelle rettigheter på en måte kanskje er en svakhet, fordi at man kan peke på det. Samtidig så blir det da ofte, så bruker man uforholdsmessighetsprinsippet, så det blir uforholdsmessig stor byrde for arbeidstaker. Og det er jo nesten umulig også å legge ordentlig til rette i dagens komplekse IT-miljøer, hvis du skal basere deg på individuell tilrettelegging. Det går nesten ikke, sånn at universell utforming bør være en forutsetning her. Skal vi se. Da bør jeg kanskje avslutte snart. Når det gjelder anbefalinger om bedre offentlig samhandling, så vi fant veldig mange flere rapporter og publikasjoner enn det vi var klar over at det fantes på området, sånn at det ble litt sånn, skulle gjerne ha brukt mer tid på å forklare dette punktet mer da, men det er når man ser på en måte arbeidstakeres utfordringer i systemet, så er det helt klart at det er behov for bedre samhandling og ansvarsdeling mellom de kommunale instansene, NAV, lokalt og sentralt hjelpemiddelapparat, eller ja, hjelpemiddelsentralene. Så her er det behov for både å tenke liksom, organisatorisk, men også tekniske løsninger. Og det gjelder både det med kompatibilitet, opplæring og support, som jeg har vært inne på. Så det var vel sånn i korte trekk den presentasjonen, så da sier jeg takk. Og kom igjen med kommentarer og spørsmål. Takk til deg, Kristin. Det der var et veldig, veldig spennende prosjekt. Jeg ser det dukker opp et spørsmål her i Q&A. Har dere tall på hvor mange som holdes utenfor arbeidslivet på grunn av manglende tilpassing? Ja, altså, det opereres med tall på akkurat hva som er årsaken til at man holdes utenfor, det har vi ikke tall på. Men det opereres jo med tall på 100 000 cirka personer med funksjonsnedsettelser som ønsker å være i arbeid, men som ikke kommer i arbeid. Da. Funksjonshemming, eller ja, er det grupper? Det er totalt, så vi har ikke tall per gruppe, og det er jo kanskje kanskje litt sånn svakhet i rapporten, at vi noen steder så snakker vi om personer med funksjonsnedsettelser generelt, noen steder snakker vi om synshemmede. Og det er fordi at en del av litteraturen snakker jo bare om personer med funksjonsnedsettelser generelt, og da har vi prøvd å være tro mot litteraturen vi har lest. Da. Og mange av de tingene gjelder jo på en måte mange grupper. Så her, men det er behov for kanskje litt mer kvantitativ forskning her. Skjønner. Her har dukket opp et spørsmål til. Det første var fra Tom Widerøe i Finn, og så kommer det fra Kristoffer Lium. Du nevner at et av de store problemene er kompatibiliteten med tilgjengelighetsprogramvare og øvrig programvare som er utfordrende. Er det da hovedsakelig utfordringer med manglende universell utforming, eller erfarer dere at det er andre store problemer?
Ja, det er jo begge deler da, fordi at universell utforming på en måte ikke, ja, fordi det ikke kreves i arbeidslivet, så er det jo veldig mange systemer av sånn saksbehandler og system og sånn, som ikke er universellt utformet. Og da er det litt tilbake til lovgivningen, ikke sant? Man har egentlig krav på individuell tilrettelegging, men skal du begynne individuell tilrettelegging fra grunnen av, så blir det uforholdsmessig stor byrde, så det bør egentlig være universellt utformet som en basis, ikke sant? For, og så kan man kanskje gjøre, ja, så er det kanskje behov for å teste, og, fordi man ikke kommer helt i mål derifra da. Og det handler, ja. Ja, er det ikke du som nevnte en gang, eller i et av prosjektene deres, så hadde dere noe hvor dere hadde sett på noe med alt det utstyret som faktisk ble tilbytt, og det at hvis man skulle lage systemer som skulle faktisk kunne fungere mot alle hjelpemidler som var distribuert, så var det jo omtrent umulig å levere til også, for det er jo et hav av hjelpemidler. Hva, har du sett noe på det? Jo, altså, det var jo, dette kan også sikkert Stein Erik si noe mer om, for vi hadde et prosjekt sammen med Stein Erik for noen år siden, hvor vi så på nettopp, og det er kanskje, altså det er jo mange IKT-hjelpemidler for forskjellige grupper, men du kan si at skjermlesere og skjermforstørrelse er jo blant de mest komplekse, ja, det kan jeg kanskje ikke si, for du har jo andre hjelpemidler som er veldig komplekse også, men i alle fall så er de komplekse. Og standardene er ikke spesifikke nok, så det fører til at du kan ikke, selv om løsningen din fungerer med JAWS for eksempel, som en skjermleser, så fungerer den ikke nødvendigvis med alle de andre. Så at du holder ikke å følge standarden per se, du må også teste. Og så er det da ikke noe samordning mellom de som stiller kravene og NAV, som på en måte gjør innkjøp av og bestemmer hvilke hjelpemidler man tildeler folk i Norge, og da vet jo ikke nødvendigvis utviklerne hvilke hjelpemidler man skal teste mot. For man må jo ha en oversikt over hvilke hjelpemidler det er da faktisk, og hvilke hjelpemidler som er utbredt. Og ja, det er en stor problematikk rundt versjoner og nettlesere og sånne ting. Her kommer det et spørsmål til. Er det noe som tilsier at man ikke kan stille krav om teknisk tilgjengelighet ved for eksempel anskaffelse av interne saksbehandlingssystem, selv om lovverket ikke støtter det her? Det kan man jo selvsagt gjøre. Ja. Men ikke sant, da er man jo litt tilbake til kostnader og hva som prioriteres da. Ja, det er jo et poeng, for det er jo også litt i forhold til veldig mange selger jo allerede utviklede løsninger, mer enn at de utvikler noe helt nytt, eller så gjør de lokale tilpasninger i det, og i hvert fall når det er de der større systemene, så ja. Altså, jeg mener den eneste veien å gå er jo å stille krav om universell utforming av de digitale systemene på arbeidsplassene. Altså det er det eneste fornuftige. Ja, og da får vi jo se hva som følger av den undersøkelsen som vi skal gjøre nå i første omgang juridisk. Av IKT. Og da vil jeg jo påpeke da, at selv om det er få kost-nytte-studier, så har man jo i alle fall noen få studier som viser at nettopp det som er hypotesen vår om universell utforming, at når det blir bedre for noen, så blir det også bedre. Altså, det å følge VKG, det gir bedre bruksopplevelse for alle grupper, for eksempel. Ja, akkurat. Det er det viktigste poenget av alle, vil jeg si. Men du sa at dette her var kunnskapsoppsummeringen og starten av dette prosjektet. Hva er veien deres nå videre? Hva skal dere se på nå? Ja, altså vi gjør det jo litt parallelt da, men det som er da den andre, vi hadde tre hovedaktiviteter, det er liksom kunnskapsoppsummeringen, og så er det en egen case-studie, og den er vi i gang med, og der har vi arbeidstakere og arbeidsgivere som intervjues for å både fokusere på, altså vi har valgt caser hvor det også har fungert da, ikke sant, for å se på hva er de gode løsningene, og hva har de gjort, de som har lykkes, men også barrierer da. For det har jo vært mye barrierer tidligere, og så går jo utviklingen fort, så det er litt sånn, hva har de gjort, de som har lykkes nå i det siste. Akkurat. Ja, det blir spennende. Vi må komme tilbake igjen og presentere hva dere finner ut av der også. Den gruppa dere nå intervjuer der, er den spredd over, hva skal jeg si, både privat og offentlig?
Ja, så der har vi lagt vekt på å spre deltakerne på store og små virksomheter og private og offentlige. Det blir spennende å se. Det blir spennende å se om det er noen veldig forskjeller mellom gruppene der også, eller om det er en sånn, ja. Eller om det er større likhet enn man tror. Nei, men det var spennende. Takk skal du ha, Kristin. Lykke til videre med dette prosjektet. Og ikke nøl med å ta kontakt til de som hører, som har eventuelle spørsmål og innspill. Ja, og så sender vi ut også presentasjonen din i etterkant, og også lenke til rapporten, for den er jo publisert. Ja. Ja, sånn som den er i dag. Der er det en lang liste med litteratur som jeg tror flere av oss vil klikke oss gjennom og prøve å se litt nærmere på. Altid spennende med disse kunnskapssammenstillingene. Det klarer å grave frem noe som vi ikke har lest før. Så veldig gøy. Takk skal du ha, Kristin. Da skal vi gå litt videre i programmet, og det er Sigrid Skavli og Stein Erik Skottkjæra som skal snakke om digital kartlegging i skolen. Disco, det var jo sånn klingende greie, det er oss som er født på 70-tallet som slår til igjen her, skjønner jeg. Jeg vet ikke hvem av dere som begynner, men jeg overlater ordet til dere, og så skrur jeg av lyd og bilde her. Vær så god. Tusen takk for det, Tone. Altså, jeg kan jo si at vi startet med prosjektet med å finne, ut hva, altså, finne på et morsomt navn, og så finne ut hva prosjektinnholdet kunne være etterpå. Det er selvfølgelig alltid den veien man starter. Nei, det er vist ikke helt sant, men nesten litt sant likevel. Det er jo utrolig spennende å høre det som Kristin her forteller. Og jeg tror sommerlitteraturen er sikker. Men det får meg også tenke at det er jo egentlig trist at vi skal hører egentlig de samme tingene gjentatt, for ja, det er jo ikke første gang vi hører det her. Det er jo spesifisert og detaljert, men det er ikke første gang vi hører det. Men før man overhovedet kan komme ut i arbeidslivet, så skal man jo helst komme gjennom skolen og utdannelsen. Og det er jo det som vi har sett på hos oss i Universell Utforming AS og Inklusio. Det vi skal fortelle om i dag, det er prosjektet som vi kaller for DISCO, digital kartlegging i skolen. Og det er, skal vi si, litt mer praktisk orientert prosjekt enn det som dere nettopp har hørt om. Det har vi lyst til å fortelle litt om resultatene fra i dag. Og vi skal prøve å se om vi kan holde tida sånn noenlunde, sånn at vi kommer i mål til klokka 11. Lynrask presentasjon kanskje, jeg kunne si at det var noen navn på lista her som jeg ikke kjenner, selv om det var mange kjente, det er hyggelig. Jeg heter Stein Erik Skottkjæra og driver en liten konsulentfirma som heter Inklusio, holder til i Danmark, men vi jobber også med noen norske kunder, selv om vi har veldig mange både danske og svenske og finske kunder for tida. Ja, Sigrid. Du er litt langt vekk. Langt vekk, ja. Da var det bedre. Hører dere meg nå? Det var bedre. Ja. Skal vi se, nå får jeg ikke til å bytte skjermbildet her da. Skal vi se. Ser dere det nå? Der, ja. Ja. Min debut som presentatør i Zoom. Jeg har stort sett både jobbet på Teams dette siste året. Jeg jobber da i Universell Utforming AS, som er et lite konsulentbyrå som jobber da kun med rådgivning innen universell utforming. Vi har stort sett jobbet med bygg- og utområder, men har nå i de siste par årene også utvidet til det digitale området. Vi er jo da i ferd med å samlokalisere oss med et firma som heter Media Elte, som jobber utelukkende med det digitale, sånn at vi blir et veldig, veldig stort miljø på en 15, 16, 17 personer som jobber kun med universell utforming. Så nå skal vi fortelle litt om dette prosjektet som da heter DISCO. Grunnen til at det heter DISCO og digital kartlegging i skolen er at det vi søkte om var i utgangspunktet større enn det vi har gjennomført, fordi vi fikk litt mindre midler. Så vi ønsker også å lage et utkast til en generell kartlegging, hvordan kartlegging i skolen generelt gjøres etter at undervisningssektoren ble underlagt forskrift for universell utforming av IKT i 2018.
Men vi skal fortelle om det prosjektet som da egentlig kanskje burde hete Etter for alle elever. Det var i hvert fall det som publikasjonen som vi kom ut med til slutt heter. Målsettingene var å teste hvor universelt utformet en del utvalgte apper som brukes i skoleverket. Og vi skulle lage enkel sjekkliste for lærer eller skoleledelse eller kommunens IKT-avdeling når det gjelder universell utforming av apper som de kunne bruke når de skulle velge ut apper i undervisningssammenheng. Det er litt forskjellig hvem som tar denne vurderingen i de ulike kommunene. Noen steder tas det helt sentralt, andre steder er lærerne mulighet til å laste ned apper og gi beskjed til elevene hva de skal bruke. Og så skulle vi formidle resultatene til relevante instanser. Vi fikk en veldig, veldig god og nyttig referansegruppe. Vi hadde da unge funksjonshemmede ved Isabelle Kongsgaard, Utdanningsforbundet ved Utdanningsdirektoratet ved Ragnhild og Bekkevold, Blindeforbundet ved Christian Thorn. Jeg vet ikke om noen, jeg har ikke sett på deltakerliste om noen av de er her i dag. Molde kommune ved Kenneth Ellingsæter, Statped ved Espen Langbråten Vilberg og Media Elte med Morten Tollefsen. Og vi fikk veldig, veldig mange gode og nyttige innspill fra denne gruppa. Sånn at det blir også på en måte en brukerinvolvering ved at brukerorganisasjonene deltar, og at kommunen og Molde kommune, IKT-avdelingen der, kunne gi oss innspill på hvordan dette fungerte i praksis, og hva som ville være nyttig i utviklingen av en sjekkliste. Og ekspertise via Media Elte og Statped og Utdanningsdirektoratet var veldig, veldig nyttig og god referansegruppa. Ja, masse gode innspill. Det er jo noen ganger sånn at referansegruppe, det er vel sånn standardavsnitt som man bare har i malen på prosjektbeskrivelsen før man begynner, men vi har fått utrolig mye nyttig innspill. Fordi det er jo... Det er jo tross alt ganske nytt det her å begynne å se på universell utforming i apper. Heldigvis så er det jo, kan man si, noe som det har blitt fokus på. Det kan vi også se på programmet i dag. Det er jo opp til flere sesjoner som handler om det samme. Men vi skulle prøve å operasjonalisere det her litt, og si litt om, og finne ut av, okay, hvordan skal vi undersøke det her. Prosjektet vårt har liksom to hovedfaser, eller endte med å ha to hovedfaser med de ressursene som vi fikk til å gjennomføre det. Det ene er å gjennomføre en kartlegging av apper som brukes mye i skolen. Her gjorde vi et forsøk på å gjøre en fordeling sånn at vi traff apper som ble brukt mye, altså som liksom inngikk som viktig del i undervisningen, variasjon over forskjellige årstrinn, altså både de lavere trinnene og de høyere trinnene, forskjellige fag. Og så brukte vi så et verktøy som heter det pedagogiske hjulet, som i hvert fall jeg lærte om for første gang i løpet av det her prosjektet, som er en måte å kategorisere digitale verktøyer til bruk i undervisning på. Altså, og du blant annet kan altså, de kategorisert på ting som å lære å lage, eller analysere, eller forstå, og så videre, som jo på mange måter er ting man kjenner igjen fra gammel læringsteori. Og så var spørsmålet litt om hvilke plattformer skal vi teste her, fordi det er jo for det første litt et skille mellom digitale læremidler som i innholdet og appene, og så finnes det jo på mange forskjellige plattformer. Det finnes på PC, det finnes på Chromebook, som jo er mye brukt i skole, men vi valgte også å begrense oss til det som heter native apps på fint, altså apper som er lagd for et helt bestemt operativsystem, og som du typisk på mobiler eller tabletter henter via App Store eller Play Store, og vi begrenset oss til iOS, fordi vi var nødt til å finne en måte å avgrense prosjektet her på. Det gjorde oss at vi fikk apper som var mer, hva skal man si, spesifikt apper. Fordi grensen mellom hva som er en app og hva som er en webløsning, for eksempel, det kan være, noen ganger være litt flytende. Så det var den avgrensningen vi gjorde for å liksom prøve oss å fokusere oss inn på et lite utvalg. Neste slide, nei. Det
det er litt sånn heng på nettet eller et eller annet hos meg. Jeg tenkte jeg skulle si litt om appene som vi undersøkte. Noen av disse her er kanskje kjent for dere, og andre ikke fullt så kjent. Showbiz er jo en veldig kjent app for veldig mange i skolen. Det er en app som du bruker til samhandling enten i klassen, innlevering av oppgave, oppfølging, lærer og klasse og foreldre. Den brukes det veldig mye. Vi tok ut en app som heter Book Creator, som lager multimediainnhold. Du lager en digital bok med det kan være lyd og bilder og tekst og diverse. Så hadde vi valgt ut en som heter iThoughts, som er en måte å lage tankekart på. Gangetesteren, som er et mattespill for første til fjerde klasse, der du skal lære å gange den lille, altså multiplikasjonstabellene. Så tok vi ut GeoGebra, som er en veldig avansert kalkulator, som lager grafer og regner ut den, og brukes i geometriundervisningen på ungdomstrinnet og videregående. Så kom en app som heter Kahoot, som sikkert veldig mange av dere kjenner til forskjellige underholdningsmiddel på fester eller hva det måtte være. Det brukes også veldig, veldig mye i skolen. Den kan brukes til spill i skolen, og den kan brukes også til type sånn multiple choice oppgaver med litt lengre tidsrom, altså du skal levere dette her på, via Kahoot på, i løpet av 3 dager for eksempel. Og vi undersøkte også noe som heter Brettboka, som er da en app for å laste ned og lese digitale lærebøker. Så den brettboka den fylles med innhold av skolen eller kommunen. Skal du si noe om testmetoden? Ja, det kan jeg jo godt. Det som skiller det å teste apper fra webløsninger, det er jo at vi har liksom ikke innsikt i hva som foregår inne i appen. Fordi særlig på iOS, altså på Apples enheter, så er ting veldig låst. Så den eneste måten vi liksom kan vurdere tilgjengeligheten i en app på, er å se det som kommer ut i den andre enden, kan man si. Altså vurdere det som står på skjermen, eller det som for eksempel en skjermleser sier, eller den måten stemmestyringsverktøyet fungerer på. Så når vi skulle velge hvordan vi skulle, hva skal vi si, gjennomføre denne testen, så hadde vi 2 kriterier. Det ene var at det skulle være krav som omfatter, hva skal vi si, forskjellige brukergrupper, sånn at forskjellige brukergrupper var representert. Og det andre var, som jeg kom litt fra å si tidligere, at del 2 av prosjektet er å lage en sjekkliste som andre kan bruke for å gjøre en slags screening av tilgjengeligheten i en app, eller graden av universell utforming i en app. Og for at vi skulle kunne bruke de samme kravene som vi forhåpentligvis kom til å anbefale i sjekklista, så utvalgte vi noen krav som er ganske, skal vi si, i hvert fall til en viss grad mulig å gjøre vurderinger av uten å være superekspert. Vi kikket på ting som undertekster, altså teksting av videoer, synstolkning, at ting er koder som det ser ut som. Og det høres lett ut når man sier det på den måten, men for dere som er litt tekniske, så vet dere at det er ikke helt så lett, og det er veldig, veldig mange av de suksesskriteriene ved CAG-retningslinjene som handler om å kode ting som det ser ut som. Vi testet fargebruk, altså brukes farge for å kommunisere ting, sånn at man er avhengig av å kunne se fargen for å forstå innholdet. Vi testet kontraster, både på tekst og på grafikkelementer. Vi vurderer selvfølgelig også tekststørrelse. Det er jo utrolig mange som, faktisk overraskende mange, synes jeg i hvert fall selv, som endrer tekststørrelsen i apper. Ikke bare mennesker med funksjonsnedsettelser, men mennesker generelt. Jeg har faktisk hørt et tall fra den britiske supermarkedskjeden Tesco, som hadde testet det her og oppdaget at mer enn 1/3 av alle unike brukere av appen deres endrer tekststørrelse fra det som er standard. Så det er også en viktig ting for mange. Og så hadde vi testet ting som bruker tastatur, selv om det høres litt rart ut når vi snakker om mobil og nettbrett, så gir det mening alligevel, fordi tastaturnavigasjon er liksom det samme som det er krav til i forhold til både brukerskjermleser, men også kunne styre enheten via bryterstyring eller stemmestyring. Og så vi selvfølgelig på sånne ting som koding av overskrifter og etiketter.
Og så kommer vi til resultatene da. Kanskje du vil fortelle litt om de, og så kan jeg prøve å supplere litt hvis det... Ja, jeg kan si litt om litt av resultatene. For eksempel her ser vi et skjermbilde som mange kjenner igjen fra Kahoot, der du skal velge svaralternativer på rød og blå, grønn og gul firkant, som da flott har supplert med trekant og runding, sånn at du ikke bare er avhengig av fargene for å velge. Det som i midlertid er et stort problem, hvis du ikke kan hverken se rundinger eller trekanter eller farger, så leses dette her bare opp som knapp, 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 knapp. Sånn, dette her var ikke kodet riktig, slik at det var helt umulig å bruke. I tillegg så hadde påloggingsskjermen for dårlig kontrast når vi undersøkte det. Er det noe du vil si om Kahoot? Nei, jeg tenker det er fint. Ja. Det viktigste er egentlig å gi noen eksempler på det vi har funnet, ikke? Fordi den fullstendige gjennomgangen den kan jeg finne i rapporten. For de som er virkelig nysgjerrige, men her er det liksom for å gi noen eksempler på de tingene vi har funnet. Så her er denne gangetesteren som var fra barnetrinnet. Sånn at her ramler denne her en gang ti nedover her, og så skal du da velge hva som er riktig svar nedover ved å klikke på riktig. Den var da ikke spesielt tilgjengelig. Nå er det siden jeg ikke kan se min egen notat, som er rett og slett litt i testrapporten, men det var gal koding. Skal vi se her. Ja, men altså, det som skjer i appen er at liksom gangestykkene faller ned fra toppen av skjermen. Og det, jo liksom, det kan man jo raskt gjette seg frem til at det fungerer i hvert fall virkelig dårlig hvis man bruker skjermleser. Men for eksempel hvis man også bruker forstørring, så er det virkelig vanskelig å fange de og få de lest i det de beveger seg, fordi man ikke kan stoppe de. Sånn koding, i forhold til koding, så var knapper og andre elementer kodet på en måte, så de var helt ubrukelige med hjelpemiddelprogrammer som skjermleser eller andre ting. Hvis du har valgt stor tekst i operativsystemet, så fungerer appen overhovedet ikke som den skal, og så videre. Så den var grunnleggende nesten ganske håpløs for noen som har et behov som ligger litt utover det gjennomsnittlige, hvis man kan kalle det, så vil den her gi relativt store problemer. Da fant du det før meg. Ja, la meg det. Du bruker lenge tid å blære papirene mine. Noen fordeler har du å bruke skjermleser. Ja. Så var det denne brettboka, som er jo da en app som viser digitale bøker. En av utfordringene med en del av de tingene som vi ønsker å teste, er jo at de kun er tilgjengelige via pålogging via en skole. Og brettboka må være fylt med innhold for at vi skal kunne teste det. For brettboka i seg selv er jo bare en ramme. Brettboka i seg selv var ikke så verst. Her ser dere et skjermbilde der vi har testet kontrasten. At noe ikke er helt bra, men i seg selv så var brettboka ganske ok. Hvis vi går videre til her har vi da gått inn i en bok som lå inn i den brettboka som vi hadde tilgang til. Og her ser vi at kvaliteten på det som ligger der stryker i hvert fall på alle kriterier når det gjelder kontrastkrav på teksten som ligger i de ulike tekstboksene til høyre, for eksempel. Og det er jo sånn litt generelt oppsummerende for mye av det vi fant her. Altså, det er litt forskjellige forutsetninger som skal være til stede for at brukeren skal kunne lykkes i det som han eller hun prøver på. Og det første er selvfølgelig at altså, selve den appen som man tilgår innholdet igjennom, den må være tilgjengelig og brukbar. Men så er det jo også neste at selv om selve rammeverket er tilgjengelig, så må innholdet som produseres også være tilgjengelig. Og de to må kunne fungere sammen. Og innholdet produseres jo ofte av andre enn den som lager appen, sånn at her gjelder det også om man får stilt noen krav sånn at vi sikrer det hele veien rundt. Eleven må forstå appen, altså appen må være brukervennlig. Det hjelper jo ikke at den bare er rent teknisk sett tilgjengelig hvis ikke den er brukervennlig. Så kunne man jo tenke at selvfølgelig er den brukervennlig, fordi den brukes jo av mange. Men det er ikke alltid en sånn sammenheng at bare fordi noe brukes av mange, at det automatisk er brukervennlig av den grunn.
Og det siste forutsetningen her er jo at eleven faktisk kan bruke sin hjelpemiddelteknologi eller ha de kompenserende strategiene som er nødvendige for å kunne betjene, hva skal vi si, enheten i seg selv og appen. Det er jo sånn at en ny dansk undersøkelse for eksempel har vist at 73% av alle forespurte, og det er også mennesker på grunnskole, videregående utdannelse og i arbeidslivet, 73% opplever store problemer med tilgjengelighet i digitale læremidler. Så vi vet liksom at her er det et stort problem. Hvis vi skal prøve oss å ta konklusjonen, så er den jo dessverre litt, sånn, litt trist lesning. I virkeligheten så var det ingen av de her appene her som var helt, som levde opp til alle krav, hvis man kan si det sånn. Og derfor holder vi oss, vi forholdt jo oss kun til et lite utvalg av kravene, og likevel var det ingen av appene som overholdt alle kravene. Men graden av utilgjengelighet, hvis man kan si det sånn, den varierte veldig. Noen av appene så vil de kunne brukes av noen elever, mens andre apps vil være nesten umulig å bruke for noen som helst elever med funksjonsnedsettelse, eller hva skal man si, noen som helst ikke gjennomsnittlig behov, uansett hva de kommer av. Og selvfølgelig så har det en helt direkte effekt på alle elevers mulighet for å være med i undervisningen. Det er jo sånn at den gangen jeg selv var ung og fikk produsert mine skolebøker, så kunne man få produsert, så hadde man liksom før skoleåret startet, så hadde man en liste over hvilken litteratur læreren hadde tenkt seg å bruke. Den gang var det liksom mulig å produsere en alternativ tilgjengelig versjon. I dag så er det ikke en mulighet overhovedet, fordi de digitale læremidler utvikles utrolig raskt og oppdateres utrolig raskt, sånn at det argumentet med individuell tilpasning som man en gang hadde, det holder ikke lenger. Derfor så er det nødvendig at appen som den ligger i appbutikken er tilgjengelig som standard. Jeg tror man kan si at den litt triste konklusjonen på den delen, det er at det er vanskelig å være elev med funksjonsnedsettelse i skolen i dag. Og så var det liksom del 2 av prosjektet vårt, som var å lage en sjekkliste. Og tanken bak den, jeg vet ikke at du egentlig forteller litt om, Sigrid. Men, tanken var jo at vi skulle prøve å hjelpe til da, og få apper, om ikke mer universelt utformet, så i hvert fall at de som skal velge apper kan ta et kvalifisert valg. Så vi lagde en sjekkliste som... med 10 punkter, der graden av universell utforming avhenger av liksom hvor mange spørsmål du kan svare ja på. Den lagde vi da både som et lite papirhefte, som nettversjon, og en utskriftvennlig utgave. Vi ser om jeg trykker på den her, om vi da ser dere nå sjekklisten her. Ingen sier noe. Nei, den dukker ikke opp. Jeg tror du har delt den ene applikasjonen. Jeg har delt vinduet, tenker jeg. Ja, ja, men hvis dere får tilsendt dette her etterpå, så dere kan eventuelt se det der. Tanken er i hvert fall at vi har forsøkt å formulere den så, hva skal vi si, så lett forståelig som mulig, og gi noen lette tips til hvordan man uten å være ekspert eller noe kan gjøre en slags screening av en app. Det er jo ikke tanken at man skal gjøre en fullstendig vurdering, og det er på ingen måte en nødvendigvis presis undersøkelse man gjør, men i forhold til alle disse menneskene som sitter der ute og potensielt sett skal utvelge apper som brukes i undervisning. Det kan være alt fra lærere til kommunalt ansatte til assistenter eller hva det måtte være, så prøver vi å gi dem et verktøy til å i hvert fall få en idé om en app er brukelig eller ikke. Og det er selvfølgelig, hva skal man si, metodisk litt problematisk. På den andre side så er alternativet at det ikke blir gjort. Så vi har valgt å prøve å være litt pragmatiske og lage en veiledning som kan brukes av flest mulig uten å være eksperter her. Ja, og da vi lager det veldig sånn hands-on, sant? Hvordan du skal gjøre det. Sånn, er det mulig å navigere med tastatur, og dette her er det jo laget for iOS, sant? Koblet til tastatur, aktiver full tastaturtilgang under innstillinger, tilgjengelig tastatur, og det her som konkret hvordan folk skal gjøre det liksom steg for steg da.
Det samme, sant? Kan du bruke appen med voiceover, slå på voiceover, slik gjør du det, kontroller, sånn og sånn. Så vi har gjort det veldig, veldig så enkelt som mulig for at flest mulig skal kunne bruke det. Det som vi sendte den også da til samtlige kommuner i landet, og vi skulle også gjerne selvfølgelig kunne fulgt dette her opp videre, sånn at du sender det ut i verden. Vi skulle gjerne ha for eksempel tilbydd kurs for å teste apper og hjelpe skoleverket med det, men der strakk ikke midlene til, dessverre. Så jeg vet ikke, er det noen spørsmål? Her dukker det opp. Takk for spennende prosjekt. Hvor finner jeg rapporten? Da kan jeg si det at jeg kommer jo til å sende den ut sammen med presentasjonen, en lenke til den. Ja. Også til det skjema, for det ligger vel publisert på sidene deres, hvis jeg husker feil, Sigrid. Det ligger hvertfall. Ja, det ligger der. Ja. Ja, så veldig enig. Takk for godt innlegg. Det var, som sier, veldig, veldig spennende. Her kommer det også fra Kristoffer. Har dere noe inntrykk av hvordan resultatet hadde endret seg om dere hadde undersøkt webbaserte løsninger? Valgte dere i utgangspunktet iOS, iPad, OS, mest fordi dere antok at disse appene trolig ville være mer tilgjengelige enn alternativet, eller fordi det er mest brukt? Fordi, faktisk ingen av delene, fordi vi var nødt til å avgrense oss, og det var en sånn litt opplagt avgrensning å velge native iOS-apper i stedet for web. Det blir ren spekulasjon hvis du skal si noe om de hadde vært mer tilgjengelige hvis man bruker web. Jeg er redd for at resultatet ville vært mye av det samme. Ja. Det var som sagt veldig, veldig spennende, og det dere altså nå neste kunne tenkt dere var litt mer sånn undervisningsopplegg for å informere dette videre til skolen og hvordan man skal bruke det. Jeg synes det var veldig bra dere har laget en så enkel sjekkliste, for jeg tenker det er et veldig godt utgangspunkt for alle som har lyst til å begynne å stikke tærne sine litt ut i dette kalde vannet om hvordan man skal teste ting. For det står det at vi skal gjøre sånn og sånn, men nei, det å skulle sitte og fikle ut av dette her på egen hånd, om hvordan du skrur på alle tingene på iPhone, eller skal teste de forskjellige tingene for så vidt online på andre apper og nettsider også. Det er ikke akkurat intuitivt når du ikke selv bruker en del av de hjelpemidlene. Så jeg vil jo si at det var en veldig, veldig god løsning da. Ja. Så må vi jo si at dette er jo ikke en full tilsynsrapport. Dette er jo en indikasjon. Ja, Ja og det er veldig viktig, fordi altså, man kan si tilgjengelighet, faktisk, tidligere har vi jo ofte gått rundt oss og sagt at tilgjengelighet er jo lett. Det har vi egentlig sagt fordi vi trodde at da ville folk gjøre det. Det er kanskje en av de tingene jeg angrer mest på at jeg har sagt i hele min tid med universell utforming. Tilgjengelighet er ikke lett, det er jo en kunnskap som man er nødt til å ha og tilegne seg. Så den er det ingen som kan skaffe seg på bare en uke eller to uker eller et kurs. Men det skal jo ikke avholde oss fra å prøve å hjelpe likevel. Så må man heller bruke, hva skal man si, eksperter der hvor det er behov for eksperter. Godt sagt, veldig, veldig enig med deg. Som sagt, da er det jo godt å ha et enkelt utgangspunkt, for man kan starte ut, for da kan jo folk få litt blod på tannen og faktisk ville teste ut mer, og når de finner ut hva de kan selv teste på. Her var det også et spørsmål til. Blir resultatet av testene av appene dere har gjort formidlet til leverandørene av appene? Det som var litt trist var at vi prøvde jo å rekke ut til alle leverandørene av appene før vi, for å få dem med i prosjektet, men også for å få litt engasjement, og det var ingen respons whatsoever, og heller ingen interesse til å delta. Så det har vi ikke gjort. Det er altså et ressursspørsmål at vi dessverre ikke kommer så langt, men det kan godt være vi kommer til det. Ja, da man jo testet. Ja, Statsped, sant, gir jo føringer, og utdanningsdirektoratet gir jo føringer på valg av apper. Så hadde de vært med i referansegruppen, og var jo veldig, veldig nyttig da. Altså, ja. Vi tenker på bruk videre valg av apper, som de anbefaler. Det kunne nesten vært litt interessant å koble dere litt sammen med det prosjektet som Media LT har gjort, også, hvor de har testet apper for å konkret gi tilbakemelding til leverandørene av de. Men spennende å se. Jeg regner med at dere ikke slipper dette helt, selv nå i ettertid. Her var spørsmålet, var lærerne representert i referansegruppa?
Nei, dessverre ikke. Men vi hadde en representant fra, altså fra skole i sektoren i kommunen, men vi hadde dessverre ingen lærere representert i referansegruppa. Det ville vi gjerne hatt. Ja. Ja, vi brukte veldig, veldig mye tid innledningsvis på å prøve å få med skolene, altså lærere inn, men på veldig, veldig mange, i mange kommuner så er det ikke læreren som tar den beslutningen, hva slags apper som skal velges da, fant vi ut. Det var interessant. Jeg ville tro at lærerne selv i veldig stor grad, de lager jo undervisningsplanene, siden altså de skal jo følge en del. Ja, sånn som i Molde, sant, at det foretas på kommunenivå, sant, at det besluttes og installeres på iPadene til elevene sentralt. Men se, for det var svaret kanskje litt ut det siste spørsmålet fra Kristin, som spør, er appene anbefalt av utdanningsdirektoratet i dag? Eller i hvert fall av kommunene, da? Noen av de appene er vurdert av utdanningsdirektoratet, ja, og ligger på den ressurssiden for digitale læremidler med vurderinger. Og de sjekkene som vi gjorde samsvarte jo med de vurderingene som de har gjort. For de som var der. Ja. Da er det litt interessant at det ligger apper som er anbefalt der, som ikke følger det som er IKT-forskriften i forhold til at læremidler, digitale læringsmidler skal være universelt utformet. Nå vet jeg ikke helt om det blir anbefalt, men det ligger i hvert fall ute vurderinger av noen av appene på den ressurssiden til utdanningsdirektoratet. Da. Det er nok mer et spørsmål om vilje enn en evne, at man ikke faktisk går inn og gjør en vurdering av tilgjengelighet. Det kan man jo for eksempel gjøre på GDPR-området, og det er det helt vanlige, og det er også derfor man ofte har disse liksom kontrollerte utvalgene i kommunene, fordi man blant annet sjekker GDPR. Så det kunne man altså velge å gjøre med universell utforming. Ja, da må de sikkert ha noen som sitter med den kompetansen inne, da. Jeg vet ikke hvilken grad de sitter med den kompetansen på det hos deg selv, men det er interessant, det må vi dykke litt nedover. Der kommer det fra UDIR, vi anbefaler ingen læremidler, vi har oversiktssider på digitale læremidler tilknyttet en tilskuddsordning, står det. Ja, og takk for gode innspill i prosjektet, Ragnhild. Ja. Veldig bra. Ja, men flott, tusen takk skal dere ha. Spennende, som sagt, veldig godt at dere har laget den veiledningen. Den tror jeg kan komme godt med og kan anbefales til flere. Jeg tenkte ikke om Ragnhild da Bekkevold, som var i referansegruppen, om hun vil si noe, så hun sendte inn en annen melding også. Læremidler som ligger på listen har selv erklært at de møter en rekke krav herunder UV. Ja, kanskje det er UDIR, ja nå har de jo vært med i prosjektet, men å melde tilbake igjen i hvert fall i forhold til hva som ligger konkret her. Hvis de også kan publisere den veilederen deres, så, eller lenke til den, så er jo det en fin start. Ja, men veldig, veldig, veldig bra. Takk skal dere ha, Stein, Erik og Sigrid. Da skal vi gå videre til Susanna. Jeg lovte dere en pause, og det har vi ikke egentlig tid til, for vi går litt over tiden med alt av spennende spørsmål her, men jeg er veldig glad dere deltar med spørsmål. Vi gjør det til en bedre webinar, for å si det sånn. Men ta så strekk armen litt i været og bevege litt på dere og gå og fylle koppen deres mens Susanna får på plass presentasjonen sin. Hun skal altså da snakke om universell utforming av digitale læringsplattformer. Og dette har hun gjort så mye i Zoom, så hun har liksom full kontroll her. Vift litt på armer og sånne ting, og så er vi i gang med Susanna. Velkommen, Susanna. Takk. Den er din. Och jag tror att jag hörs och jag tror att jag delar skärm också. Det stämmer, du hörs, syns och delar skärm. Det är fantastiskt. Vad bra, hej allihop. Jag har ju pratat här några gånger tidigare och jag har fortfarande inte lärt mig norska. Så att, jag ber om ursäkt för det. Det blir svårare och svårare eftersom jag nu inte heller får åka till Norge. Eller det är åtminstone väldigt svårt. Men jag har en PowerPoint-presentation på norska som en av mina norska kollegor har gjort till mig. Så att jag hoppas att den kan hjälpa till lite grann. Universell utformning av digitala lärplattformar heter vårt projekt. Och jag undrar nu, Tone, om du vill att jag ska korta ner till 20 minuter eller om jag ska använda mina 30 minuter som du sa att jag hade från början eftersom vi nu är sena. Hvis du kan kutte litt ned uten å miste for mye innhold, for vi har skrivetolker som veldig gjerne vil takke for seg klokka 12. Precis, det förstod jag. Ja, då ska jag försöka vara snabb.
Jag, för de som inte känner mig, så är jag forsknings- och innovationschef på ett litet svenskt företag som heter Funka, som har kontor i Oslo sedan 2010. Jag jobbar även i den FN-organisationen som heter G3ICT, som jobbar för att sprida digital inkludering globalt över hela världen. Och sen är jag även EU-representant för den organisationen och för den internationella branschorganisationen för tillgänglighetsexperter, IAAP. Just nu så jobbar jag väldigt mycket för EU-kommissionen med mina strategiska uppdrag. Framförallt det jag gör nu är att titta på EUs webbdirektivs revision, web review kallas det uppdraget för. Det håller på i 1,5 år. Och vi ska titta på då vad som har hänt med lagstiftningen, om lagstiftningen fungerar på det sätt den är tänkt. Den har ju inte börjat gälla i Norge än, men i alla medlemsstaterna så har vi ju börjat utöva tillsyn och vi har fått in rapporter, och vi ska här till sommaren så ska vi ha en sån här open public consultation, som det inte finns något riktigt bra sätt att säga på svenska. Det kanske finns ett bra norskt ord, men vi går ut och frågar alla medborgare egentligen vad de anser om lagen och vad de tycker. Så att det finns även möjlighet för er, eller kommer det att finnas, att tycka till om lagstiftningen om ni har någon åsikt om den redan innan den har börjat gälla i Norge. Och sen jobbar jag ju mycket med standardisering, framförallt nu då i den Special Task Force 536 som jobbar med EN301549. Mycket siffror där, jag vet, men det är alltså den europeiska lagstiftningen, den europeiska standard som utgör minimikrav för den europeiska, nuvarande europeiska lagstiftningen. Så det är lite om vad jag gör på dagarna. Och jag tyckte jag kände igen de flesta namnen i deltagarlistan, men jag tar det ändå lite kort. Funka är ju då ett konsultbolag, men som startades av den samlade svenska funktionshinderrörelsen i Sverige på 90-talet. Och vi blev då ett aktiebolag, ett AS, år 2000. Och sen dess så jobbar vi ju som konsulter inom tillgänglighet och användbarhet. Vi öppnade vårt Oslo-kontor som sagt 2010, inför att lagstiftningen skulle träda i kraft där. Och vi tycker fortfarande att det är jättekul att vi har ett eget särskilt kontor i Norge, och gör ju mycket projekt också inom forskningsavdelningen då. Jag var ju tidigare vd på, eller administrerande direktör på bolaget i 16 år, och nu leder jag då den här forskningsavdelningen, och vi gör ju både konsultverksamhet och forskning i Norge då. Så vi har personal från båda grupper, även på Oslo-kontoret, eller just nu hemma. Vi har även ett Madrid-kontor sedan 2013 där vi täcker lite mer av södra Europa där vi jobbar också. Vi har även personal i Bryssel eftersom vi behöver jobba mycket med kommissionen, och vi har även ungersktalande personal för att täcka en liten del av Östeuropa. Och så är vi ju då stolta grundare av den här internationella branschorganisationen som ni säkert har hört talas om, som ju där man kan vara medlem och dela med sig av och lära sig mycket av de allra främsta på området, och även certifiera sig då om man jobbar med tillgänglighet professionellt, vilket det säkert är många som gör i den här gruppen. Då har vi nu senast släppt en ny certifiering som har med dokument att göra, för att i Norge och i hela världen så är ju otillgängliga pdf-dokument ett stort problem, kan man säga. Så vi hoppas att med en certifiering av tillgänglighetsexperter som kan hantera dokument så kanske vi kan nå lite längre fram där. Det vi gör på dagarna då, det är ju att vi utvecklar webbplatser och system. Vi analyserar och stöttar och ger krav, men gör mycket brukartester naturligtvis också till de som redan har befintliga webbplatser. Och vi gör hemskt mycket kurser och event och föreläsningar. Vi har en del norska föreläsningar och utbildningar, men framförallt har vi varje fredag våra populära webbinarier som är helt gratis, fredagar klockan 1, som vi har kört under hela pandemin. Väldigt framgångsrikt. Vi snittar på någonstans mellan 700-800 deltagare varje fredag, så det är väldigt kul. Så att ni får gärna hänga med och lyssna där. Det kostar inget och no strings attached överhuvudtaget. Det är bara att anmäla sig på vår webbplats. Och sen har vi då den här forskningsinnovationsavdelningen som jag leder numera. Det är ungefär 20% av verksamheten som ligger under forskning och innovation, och det ger oss en möjlighet att kunna specialisera oss och liksom titta särskilt på vissa väldigt små detaljer i saker som ingen kund kanske har möjlighet att betala för. Vi gör mycket samarbetsprojekt med funktionshinderorganisationer, även med universitet och andra typer av organisationer, men framför allt med brukarorganisationer. Vi har ett
tiotal sådana projekt pågående just nu. Och vi gör ju det som då på norska har blivit tillitsuppdrag, förtroendeuppdrag, där vi jobbar på uppdrag då av till exempel EU-kommissionen eller olika regeringar för att jobba med policy och den typen av frågor. Och sen så naturligtvis är vi involverade i standardisering i och med att det är ett väldigt viktigt verktyg för att skapa universell utformning eller tillgänglighet eller båda delarna. Oavsett vad så måste vi veta vad vi menar när vi säger att någonting är tillgängligt eller universellt utformat. Och bakgrunden till det här projektet då, det är ju dels den här förändringen i den norska lagen som jag är säker på att ni alla känner till, så den behöver jag inte dra, men numera så ska ju även lösningar i utbildningssektorn vara universellt utformade i Norge, och därför så tänkte vi att det här, nu är det dags att liksom ta upp och titta på det här igen. Vi har ju tittat på läromedelsplattformar ända sedan 2010, tror jag var första gången. Vi har gjort det i flera olika länder och även i Norge. Ett antal olika projekt, bland annat finansierat faktiskt av utdanningsdirektoratet för säkert 10 år sedan eller någonting sånt. Men det var länge sedan vi tittade på just den här sektorn i Norge, och i och med lagkraven och liksom den ökade digitaliseringen i skolan så tänkte vi att det är dags att vi gör någonting igen. Och det är ju många som tror på digitaliseringens möjligheter. Det här är bara ett citat av Åsmund Hermansen, som är förstemanuensis på Oslo Met, Storbyuniversitetet. Och han säger, och nu kan jag ju då inte säga det här på norska tyvärr, men digitalisering av utbildning innebär någon helt fantastiska möjligheter till pedagogisk utveckling och ger ett helt nytt rum för att ta i bruk studentaktiva läringsformer och en undervisning byggd på omvänt klassrum. Flipped classroom på norska, omvänt klassrum, det är fint. Och så här är det ju, det finns enorma möjligheter, det ger otroliga möjligheter, inte minst under corona har vi märkt det, men det bygger ju på självklart att den här digitaliseringen också fungerar för alla. Och även om mycket har hänt på det här området sedan vi började undersöka LMS, för då, för 10 år sedan, då var det ingenting som funkade. Det var katastrof, det var jättedåligt oavsett vilken marknad vi tittade på. Men vi har tittat på några norska studier. Vi tittar inte bara på det vi själva gör, utan vi läser också annan litteratur. Och det finns ju då det här bolaget Proba. De hävdade 2018 att 28% av studerande med funktionsnedsättning i Norge uppfattade att de hade någon typ av begränsning eller barriär i sin användning av IKT-lösningar. 2020 så säger samma bolag att det är 80% av de synskadade som upplever barriärer i sin användning av IKT på universitetsnivå. Och jag kan inte tillräckligt mycket om deras metodik eller urval för att veta om det är en stor skillnad i de här två undersökningarna som gör att det går åt fel håll. Men det känns ju inget bra att vi börjar på 28% och sen har 28% av alla med funktionsnedsättning och sen 80% av de synskadade. Det känns inte särskilt betryggande. Och det vi satt upp att vi skulle göra då, det var ett projekt där vi först skulle titta på vilka lärplattformar är mest använda i Norge idag. Där kan vi göra mest nytta om vi tittar på de som används mest, så vi skulle göra ett urval. Vi skulle sedan sätta upp ett antal kriterier för hur vi ska granska de här. Det är ju ofta i den här typen av projekt inte möjligt att göra liksom en full granskning av alla EN eller VCAG-punkter. Eftersom det finns en begränsning i tid och även resurser, så vi vill välja ut vilka kriterier är absolut mest nödvändiga att granska just på LMS-området. Och sen genomföra då den tekniska granskningen för att se om man uppfyller någorlunda i alla fall lagens krav. Och sen naturligtvis brukartester, eftersom vi tror ju inte att enbart tekniska granskningar någonsin kan berätta om någonting är tillgängligt eller universellt utformat, utan man måste ju testa med riktiga människor. Och sen kom corona, så att det blev mycket, mycket svårare att göra det här i Norge, nästan omöjligt. Vi fick begränsa oss till att göra online-tester och att göra tester med de expertanvändare som vi redan har i våra egna nätverk. Så vi har inte alls kunnat göra lika stor utåtriktad aktivitet med brukartester som vi hade hoppats på. Istället har vi då gjort olika typer av enkätundersökningar för att åtminstone nå ut till så många som möjligt och få många perspektiv. Men av det skälet så var vi tvungna att ändra om lite grann i hur vi gjorde upplägget i det här projektet. Sen har vi naturligtvis rapporterat, och då har vi valt att göra så att vi har en
generell rapport för allting som man kan ladda ner från vår webbplats och som är öppen för alla att läsa och som vi också har spritt såklart till alla som har varit med. Och sen har vi gjort specifika checklister där vi specificerar exakt vilka problem vi har upplevt med varje eller upptäckt i varje läromedelsplattform. Och de har vi enbart skickat till leverantörerna. För att i det här projektet så var det ju viktigt att vi fick möjlighet att liksom titta under huven på LMS-systemen. Vi ville inte bara granska dem utifrån utan vi ville verkligen gå in och titta i systemen. Vad finns det för möjligheter? Finns det någonting man kan förändra? Eller är det liksom kört bara för att den implementation som man råkar se i den här skolan inte fungerar? Så behöver inte det nödvändigtvis betyda att verktyget i sig är dåligt. Så vi var tvungna att ha ett samarbete med verktygsleverantörerna och då för att de skulle då släppa till och vilja att vi kom in och granskade deras kod, ja då ville de heller inte att de skulle bli uthängda offentligt för då ville de inte vara med, eller det var i alla fall vår hypotes att det skulle vara svårt att få med dem. Så att den specificerade tekniska granskningen, resultatet av den har vi naturligtvis levererat in till Buftir som en del av resultatet i projektet, men de är inte publicerade öppet utan de är istället skickade till leverantörerna med då också stöd och hjälp för att se till att de ska kunna göra någonting åt det här så att de inte bara får en massa smäll utan att de också kan åtgärda. Och sen så har vi naturligtvis jobbat med informationsspridning så att så många som möjligt av de som upphandlar system eller de som jobbar med system idag får reda på dels vad som finns där ute, vad som eventuellt är problematiskt och eventuella lösningar som man kan ha om man sitter fast i ett system. Fokuset då här har ju inte varit att liksom peka ut problem. Det tycker vi att det gör både vi och andra lite för mycket eller lite för ofta. Det är lätt att det blir liksom peka finger och negativt. Utan vi försöker istället titta på var finns det generella förbättringsmöjligheter som vi kan hjälpa till med baserat på den här undersökningen som vi har gjort. Vi försöker ju alltid jobba väldigt brukarcentrerat, det är liksom hjärtat i det vi gör och vi hade ju då redan innan projektet startade kontakt med en hel del skolor och vi började också kontakta leverantörerna och vi har ju ett stort nätverk av brukare naturligtvis. Men återigen, det hände någonting som heter corona och därför var vi tvungna att byta fokus lite grann och tyvärr inte göra riktigt lika mycket utåtriktad verksamhet som vi hade planerat att göra. Det vi gjorde var i alla fall att vi kontaktade 2000 skolor i Norge som vi då av olika skäl har haft kontakt med tidigare, antingen i tidigare projekt eller som har varit kunder till oss eller så. Men vi har liksom löpande kontakt med ungefär 2000 skolor på olika nivåer, barn, ungdoms- och vidaregående skola. Och där fick vi svar från 118 lärare och elever, det är ungefär lika många lärare som elever. Men det säger ju någonting om att skolorna hade lite annat fokus förra året än att hjälpa oss med projekt. För normalt sett så får vi jättebra respons oavsett om vi gör enkäter eller bjuder in till tester eller workshops eller vad det är, så brukar det vara otroligt många som är intresserade av att vara med. Men här var det alltså bara mindre än 10% som hade möjlighet under fjolåret att delta i det här. Och det är ju jättetråkigt förstås, men vi fick ändå bra input tycker vi av de som var med och de har varit väldigt aktiva på olika sätt och deltagit i det här, men bland annat svarat på enkätfrågor och intervjuer. När vi skulle välja vilka LMS som används mest i Norge så baserade vi det dels på den kontakt som vi har med skolor och vad vi själva har sett och de av mina kollegor i Norge som själv har barn. Så vi hade ju liksom en idé om marknaden redan, men för att göra ett riktigt urval så baserade vi det på en utredning av Ramböll från 2017 som då listar vilka verktyg som är mest använda. Och vi valde ut då 3 stycken. Det första heter It's Learning och det andra heter IST Learning eller IST Learning. Jag vet inte hur man ska säga det. Det är ju helt vansinnigt att 2 aktörer på den här marknaden heter ungefär samma sak. Men ja, så ser det ut i alla fall. Så att de 2 har vi tittat på och även Google Classroom som används väldigt mycket. Det fanns 2 stycken leverantörer till som låg liksom topp 5 enligt Ramböll och som vi också tittade när vi själva tog fram statistik. Och det var ju då Microsoft Teams for Education och Shobi.
Och båda de hade vi kontakt med och ingen av båda valde att avstå från att vara med i den här undersökningen av lite olika skäl, men båda två avböjde att vara med. Och vi hade även ett LMS som heter Fronter som jag tittat på tidigare, men enligt It's Learning då, som är leverantören av Fronter, så är det verktyget på väg ut från marknaden, så att de tyckte att vi skulle fokusera på It's Learning istället, så att då valde vi att göra det. Själva granskningen då, den tekniska granskningen, den byggde vi inte bara på de norska kraven, utan vi tänker att Norge är ju på väg in i EUs webbdirektiv, och varför inte använda den standard som resten av EU använder? Det är väl bättre att redan, liksom, redan nu ta reda på hur det kommer att vara tvunget att vara framåt. Så att vi baserade granskningen på WCAG 2.1 nivå AA, vilket då motsvarar EN301549 version 2.1.2, vilket är det som kallas för presumed conformance, eller minimikrav i webbtillgänglighetsdirektivet då inom EU. Och i och med att vi bara hade 3 verktyg att titta på, vi hade ju hoppats att vi skulle få ut 5, men eftersom vi bara kunde titta på 3 så valde vi att då granska gentemot hela standarden. Alltså vi har tittat på alla relevanta krav, vi har inte gjort ett urval, utan vi har faktiskt kunnat titta på allting. Så att istället för att göra lite fler granskningar så kunde vi göra lite mer djupgående granskningar, och det var ju inte så dumt heller. Vi jobbar ju då med manuell granskning, så vi har ju det vi kallar för expertinspektion alltid i våra uppdrag, och där har vi också kombinerat naturligtvis med tester med hjälpmedelsanvändare, men då inte särskilt många brukare som vi har i vår testpanel, utan vi har haft expertanvändare som ju då är lite för bra egentligen, för de är ju också utbildade att göra tillgänglighetstester och så. Men vi har gjort tester in-house och även online då med personer som sitter utanför. För att titta på kodstruktur och sånt så använder vi ju automatiserade och halvautomatiserade verktyg, men vi gör inte bara det, utan vi kvalitetssäkrar också alltid effekterna av det eller vad resultaten är, eftersom vi har lärt oss the hard way att man kan inte alltid lita på automatiska verktyg. Och sen har ju vi då en kvalitetsmetodik eller en kvalitetsstandard intern som gör att det är alltid minst 2 av våra experter som tittar på varje resultat. På det sättet så undviker vi ju att ha någon typ av personlig bias eller annat som gör att vi får en liksom ett felaktigt resultat. Så att det är alltid minst 2 personer som har gjort varje test. Och resultaten, ja, det är inte så konstigt, det förstår vi ju nästan självmant, att vi har tittat på allvarliga avsteg från från lagkraven, och ännu mer avsteg då från EUs kommande krav naturligtvis, eftersom de europeiska kraven är högre. Men även om man liksom delar upp det i det som är den nuvarande norska lagstiftningen, så finns det allvarliga avsteg hos alla 3 de här. Framförallt så är det ju väldigt dålig konsekvens i gränssnitten. Det är väldigt svårt att hitta runt. Saker flyttar på sig, knappar flyttar på sig. Det ser inte likadant ut. It's Learning har ett slags tillgänglighetsmode eller ett modus där man kan då slå på tillgänglighet. Det är vi helt allergiska mot och tycker det är jättekonstigt och det borde inte behövas. Dessutom funkar det faktiskt inte särskilt bra. Så det känns ju väldigt gammaldags och dumt. En hel del felaktig användning av HTML-element gör att det är rätt knepigt för hjälpmedel, framförallt för skärmläsare och uppläsande hjälpmedel av olika slag, men även för olika typer av hjälpmedel för personer med motoriska nedsättningar har vi sett. Och några exempel är då att vi har problem med, eller ser problem med olika typer av navigeringsstilar och sätt att navigera på. Det är svårt att hitta rätt helt enkelt. Länkar är ofta inte markerade på rätt sätt. Formulär eller schema har vi också stora problem i. Man använder skript på helt fel sätt och varje aria försöker man, det blir en slags redundans i sättet man använder det på. Så jag tror att vi kan konkludera att man har försökt göra mycket bra saker, men man har inte kommit hela vägen fram. Och de har olika problem de här 3, men de är ju på ungefär samma nivå. De är lika bra eller dåliga kan man säga. Lite olika beroende på vad det är för användargrupp då. Från de brukartester som vi gjorde och de enkätundersökningar som vi gjorde så har vi fått ett ganska blandat resultat. Men jag tog med några citat bara. Allt för många med nyval, tungvint och före fravär. Eleven varken brukar eller känner det. Alltså de får inte eleverna att använda
verktyget för att det är för svårt att förstå eller för tungt att jobba med. Och det är ju ganska intressant. Då har man alltså investerat förmodligen ganska mycket i det här verktyget och så måste man ändå göra någon slags separat lösning eftersom eleverna helt enkelt inte använder det. En annan person säger det är begränsning i tillpassningar, dålig visuell utformning och onöaktigt och dåligt språk. Och där är ju språket, kan ju mycket väl vara läraren eller den som fyller på med innehåll. Svårt att veta om det dåliga språket är i själva verktyget, men att det är dålig visuell utformning och begränsningar i tillpassningarna är ju ett tydligt exempel på att det inte är särskilt universellt utformat. Och ett annat citat är att det är faktiskt helt hopplöst att finna fram. Återigen då, det är problem med navigeringen. Det är det de allra flesta tittar på oavsett vad man har för funktionsnedsättningar eller upplever att man inte alls har någon funktionsnedsättning, så har man ändå det här navigeringsproblemet. För vi har ju då i den här, bland de här respondenterna som vi hade på enkätundersökningen och även i intervjuerna, där har vi också haft en kontrollgrupp av personer som då anser sig själva vara goda läsare och som inte använder hjälpmedel och som inte upplever själva att de har en funktionsnedsättning. Så konklusionen av allt detta då, det är ju att de här verktygen är ganska komplexa. Många samkör flera system samtidigt så att man kan ha antingen Google Classroom eller Teams for Education och något av de här andra liksom ovanpå det här. Och vi är inte riktigt säkra på om det där är nödvändigt. Det verkar på de intervjuer vi har gjort som att inköparna inte är helt säkra på liksom de olika funktionaliteter som finns i verktygen. Så möjligen gör man det här lite svårare än det behöver vara. Men det är ganska stora system och de är hyfsat komplexa. Och det betyder ju att många användare riskerar att ha problem med dem. Det gäller ju i lika hög utsträckning, i alla fall baserat på den data vi har kunnat få in, så är det lika stora problem för lärare som studenter. Alltså de generella problemen. Sen har vi ju fler, av de vi har haft kontakt med så är det fler av eleverna som har funktionsnedsättning. Och där har ju problemen varit ännu större då, eller barriärerna varit ännu större. Och det som är intressant, det är ju att digitaliseringsdirektoratet, DIGDIR, de säger själva att det är viktigt att aktörer som spelar en viktig roll i medborgarnas samhällsdeltagning eller sånt där, står det, samfundsdeltagelse, de ska specifikt, eller det ska finnas ett fokus på tillsynsarbetet vad det gäller de som har en, liksom en viktig roll i samhället, och det makes sense. Men så vitt vi vet, nu har jag inte tittat precis på sistone här, men i alla fall när vi genomförde projektet, då såg vi ju inte att något LMS-verktyg faktiskt hade blivit evaluerat av DIGDIR vad det gäller tillsyn, då, vare sig statusanalys eller en riktig tillsynsrapport. Då. Utom att man hade tittat på kommunen Sarpsborg och anslutning till det så tittar man också lite på lärresurser. Men det är ganska anmärkningsvärt. Det borde ju vara det viktigaste vi har. Barnen i vår framtid och allt det där. Om läromedelsplattformarna inte är universellt utformat, hur ska det då funka för barn med funktionsnedsättning i skolan, kan man ju undra sig. Särskilt när det nu är efter pandemin ännu mer digitalisering i skolan, och det var ju redan en stark trend innan dess. Just det, och de här rapporten finns på funka.com/no/LMS. NO är Norge, då kommer ni till den norska delen av vår sida på en gång. funka.com/no/LMS. Och jag är säker på att Tone kommer att skicka ut också den länken. Som en liten uppsummering då. Vi har ju som sagt kontaktat, eller haft bra kontakt med leverantörerna i det här. Vi har samarbetat med dem. Vi har haft möjlighet att titta in i deras system och också ge stöd och hjälp. Så vi hoppas ju på att kunna stötta dem så att det förhoppningsvis blir bättre. Och det vi önskar ju då är ju att både de, men även de som upphandlar systemen, är duktigare på att ställa krav och även kontrollera att det man får ut är universellt utformat. Inte bara tro att de är det för att någon påstår att de är det. Och kanske framför allt att involvera brukare mycket tidigare. För det var ju lite si och så med det, visade sig hos de här leverantörerna. Även när de hade försökt göra rätt, de hade försökt följa en del tillgänglighetsbasala krav, men de hade aldrig testat att det verkligen funkar. Och surprise, då gör det kanske inte alltid det. Man måste liksom testa med riktiga användare.
Så det är ju en viktig del för alla som håller på med sånt här. Vi höll ju också på att bli tokiga när vi jobbade med de här LMS:en, för de är så fruktansvärt krångliga, och ibland känns det som att de är helt krångliga i onödan, eller att de har liksom byggts på med nya funktioner under årens lopp. Så att rensa lite, försök göra dem enklare och tydligare, tror ju vi i alla fall skulle kunna göra det här mycket, mycket bättre. Och sen försöka se till att det finns en ordentlig tillbakamelding, alltså en återkopplingsfunktion i det här, att lärare och elever på ett enklare sätt kan tala om vad de har för problem. Det beror på vem man lyssnar på, men när vi pratar med de som använder systemen så säger de att det är väldigt svårt att få gehör om någonting inte fungerar, medan LMS-producenterna säger att det är ingen som klagar, alla tycker att det är toppen. Men på något sätt så behövs det en bättre dialog, tror jag i alla fall, mellan de här två grupperna. Ja, det var lite kort och gott om det här spännande projektet. Jag vet inte om det är någon som har några frågor. Tusen takk, Susanna. Det var interessant. Vi kom inn et spørsmål her underveis, hvor de lurte på, Siren Vegestals lurer på om det finnes gode eksempler på et godt LMS i denne sammenhengen. Ja, det skulle jeg si at det finnes. Jeg kan gjerne skikke en... Vi ska ju vara en oberoende aktör, så att jag har alltid så himla svårt så här live att säga liksom, det här är bra att titta på dem, för då är det risk att någon citerar mig för att säga att vi har pekat åt ett håll eller ett annat håll. Så att det jag jättegärna gör, det är att sätta ihop en liten lista på LMS som är bra på olika saker, för det är ju nämligen så att de är ofta bra på olika saker. Det är inget som är liksom perfekt, men ja, det finns bättre aktörer internationellt. Och jag delar gärna med mig av vår lilla interna lista, men kom då ihåg att ni kommer alltid att kunna hitta någonting som är dåligt i alla, men det finns de som uppfyller de basala tekniska kraven bättre än de här tre som vi har tittat på nu gör. Ja, det finns det. Ja, ja, men det är intressant. Kommer du sända den med sista versionen av presentationen din, så sender jeg det ut. Så kom det et spørsmål til fra Kristin Kjær i Blindeforbundet. Vil dere oppfordre DigDirt til å gjennomføre tilsyn av LMS? Absolutt. Det vil vi absolutt at de skal gjøre. Jeg tycker at det er konstigt at de ikke har gjort det hittills. Så absolutt, det kommer vi å gjøre. Og vi har även haft kontakt med DigDirt under prosjektets gang, så de har jo også tilgang til rapporten och så. Men det är ju inte vi som bestämmer vad de gör. Men absolut, vi kommer att fortsätta att peppa dem i den riktningen. Definitivt. Mm, ja, men det är intressant att se. Har dere en lite mer nyaktig översikt över vilket det är som är brukt i Norge? Är det en lista som också ligger med i rapporten deres i förhåll till vilka LMS dere plockat ut för testing? Ja, vi har en länk till Ramböll-rapporten då. De har gjort en så det är den vi har utgått ifrån, och sen bara har vi googlat statistik helt enkelt. Men det finns med. Akkurat. Ja, nej, det är lite intressant att se faktiskt hur många olika som florerar där ute. Jag vet ju att i högre utbildning så ser det ut som det Canvas har tagit väldigt mycket. Ja, precis. Över i vart fall. Men det är väl liksom du säger, något är det där tekniska grejerna i förhåll till verktyg, andra ting är faktiskt i förhåll till lite lokala tillpassningar, vad de har lagt in och vad det är lærere og andre i skolen skriver, altså hvordan de formulerer ting som legges ut. Ja, ja. Nei, innholdet er jo minst like viktig såklart for at det skal bli en helhetsopplevelse, men om LMS-et ikke er tilgjengelig i seg, da spiller det ingen roll hva læreren gjør. Ja, nei, det ser jeg. Vi blir også oppfordret av Blindforbundet i Bufdir til å ha kontakt med DigDirt om dette, og det er jo en av de mange tingene vi snakker med dem om. De styrer jo selv hva det er de skal ha tilsyn med av ting de plukker ut av. Det er mange viktige områder som skal testes, og de har jo begrenset med ressurser om hvor mye de får testet, men LMS'er er jo absolutt på vei til å burde synes på noe som den delen av forskriften også er gjeldende. Da går ut og sjekker litt. Veldig bra. Tusen takk, Susanna. Velkommen tilbake igjen. Jeg regner med at vi ser deg igjen. Det var fryktelig mange spennende prosjekter som dere skal gjøre nå også og videre. Så vi høres vel av, som du sier. Kjempeflott. Da er vi ikke ved vei senere. Vi har et stort prosjekt til som vi skal få presentert. Og her er det tre veldig hyggelige blide damer fra Universitetet i Oslo som skal informere oss om hvordan de arbeider med bevisstgjøring om kartlegging og universell utforming ved UiO. Det er Ida Mæland, Marte Veierød
og Ida Marie Solås. Så da slipper vi de til. Velkommen, damer. Takk for det. Ja, tusen takk for invitasjon til webinaret her. Så da skal vi fortelle litt om UU-prosjektet hos UiO og ulike UU-tiltak som har blitt gjort der den siste tiden. Og dette er da vi tre som skal vise og fortelle. Mitt navn er Ida Mæland. Jeg er ansatt som prosjektleder i UX-gruppa hos UiO. Og jeg skal straks fortelle litt om UU-prosjektet. Og etter det vil Ida Marie Solås fortelle litt om hvordan vi jobber med evaluering. Hun er UX-designer hos UiO. Og til slutt så vil nettredaktøren for UiO, Marte Veierød, fortelle litt om evaluering av uio.no og om ulike tiltak som er gjort så langt. Så da skal jeg starte med å fortelle litt om UiO-prosjektet vi har gående på UiO. Og vi starter dette prosjektet like før jul og skal etter planen avslutte det i september. Og så hvorfor ble dette prosjektet etablert? Jo, med tanke på at siste fristen for å overholde dagens lovverk var 1. januar, så er vi jo bakpå. Og vi må forberede oss på VAD og VKG2.1, som har enda strengere lovkrav. Og før dette prosjektet startet opp, så hadde vi lite oversikt over hvordan de ulike tjenestene rundt om på UiO jobber med UU. Og om tjenestene overholdt dagens lovkrav. Og så ønsker vi å tilby brukervennlige tjenester og innhold og bli gode på UU. Og for å bli gode, så må vi øke bevisstheten rundt dette. Vi må få på plass nye rutiner, kompetanseheving og finne ut hvordan vi kan organisere og rigge UU-arbeidet fremover. Og da er vi helt avhengige av å få forankring og forståelse fra ledelsen. Og vi får god drahjelp fra brukerne, både funkisstudentene til rettelegingstjenesten på UiO, og studentparlamentet følger godt med på det som skjer. Og i april så gikk Norges Blindeforbunds ungdom ut i studentavisa Krono og etterlyste mer til rettelegging av undervisningen og det digitale innholdet. Og overskriften fra denne artikkelen sier «Ser at mange studenter med synshemming dessverre gir opp». Så, og litt om målgruppe. Det er jo ingen tvil om at studentene er en veldig viktig målgruppe for prosjektet. Sammen med undervisere, nettredaktører, publisister, innkjøpsavdeling, design- og utviklingsmiljøer, ledelsen og forskere. Også litt om hva prosjektet skal bidra med. Prosjektet jobber nå med å finne ut hvordan det står til med UiO sine digitale tjenester, både tekniske rammeverk og innhold. Og for noen utvalgte digitale tjenester skal vi undersøke om UU-kravet er oppfylt, og videre så skal vi finne ut hva slags UU-kompetanse som finnes i de ulike miljøene hos UiO, og hva slags kompetanse som eventuelt da mangler. Og vi ser også litt på prosesser for utvikling og innkjøp av digitale løsninger. Og kanskje er det noen av de juridiske avtalene som har behov for en gjennomgang. Og med alle de funnene som bakgrunn, så skal vi vurdere hvordan UiO bør være organisert og bemannet for å ivareta dette hensynet til universell utforming. Og underveis så ønsker vi å legge til rette for kompetanseheving i de relevante miljøene på UiO. Prosjektgruppa den er satt sammen av folk fra ulike enheter og med ulik faglig bakgrunn. Og med i gruppa har vi folk fra USIT, kommunikasjonsavdelingen, Universitetsbiblioteket, Senter for læring og utdanning og studieadministrasjonen. Og så litt om definisjonen av lovverket, for det var ikke så rett frem som vi tenkte det skulle være. Og som nevnt så skulle prosjektet velge ut og knippe digitale løsninger vi skulle kartlegge nærmere. Og det første vi måtte gruble litt på, det var begrepet i lovteksten. For hva var egentlig definisjonen på hovedløsning? At en nettløsning er integrert,
og hva vil det egentlig bety å ha innflytelse over en tjeneste? Og hvor stor innflytelse på tredjepartsløsninger, for eksempel læringsplattformen Canvas, har vi egentlig? Og for å grave litt ekstra i det, så hadde vi en dialog med UU-tilsynet og med en jurist internt hos UCIT. Og vi satte opp et flytdiagram som kunne hjelpe oss litt på vei. Og her ble vi godt inspirert etter et møte vi hadde med Oslo Met, der de viste frem en lignende framgangsmåte for å velge ut aktuelle nettløsninger. Men som dere ser, så ikke dette flytdiagrammet helt universelt utformet, så da har vi for anledningen satt spørsmålene inn i en liste. Og det første spørsmålet er om en nettløsning er integrert til undervisning og eller informasjonsformidling. Og spørsmål 2 om innflytelse fant vi ut måtte bli todelt. Har UiO innflytelse på teknisk rammeverk og eller innhold i løsningen? Og for eksempel Canvas sin del, så fant vi ut at nei, vi har lite innflytelse på det tekniske rammeverket, men vi har himla masse redaksjonelt innhold som vi må ta ansvar for. Så ergo valgte vi å putte blant annet Canvas på lista over de tjenestene vi burde se nærmere på. Og det tredje spørsmålet i diagrammet, det dreier seg om løsningen er for alle ved UiO, eller kun for ansatte. Og med dagens lovverk så trenger vi egentlig ikke tenke på intranettside, men det må vi jo ved neste oppdatering av lovverket. Så litt om de digitale tjenestene vi valgte oss ut. For vi lagde oss først en liste over en del digitale løsninger hos UiO. Og denne lista var jo først veldig lang, men ved hjelp av de spørsmålene som vi nettopp viste, så kunne vi nå i første omgang luke vekk noen, og stå igjen med løsninger som for det første er blant de mest brukte og viktigste for studentene, og for det andre blir omfattet av dagens lovkrav. Og vi landet på 2 store digitale tjenester, Canvas og naturlig nok uio.no. Og i tillegg valgte vi ut noen få mindre tjenester som hører til ute hos ulike fakultet og enheter. Og vi valgte ut disse litt mindre tjenestene for å få kartlagt bredden av tjenester og finne ut hvordan det blir jobbet med universell utforming ute i fakultetet. Og så har vi lyst til å fortelle litt om hvordan vi utfører UU-evaluering i praksis. Så da skal jeg gi ordet videre til UX-designeren vår, Ida Marie, som skal gå litt i dybden på dette. Ja, jeg skal snakke litt om evaluering av tjenester. Det er jo en stor del av UU-prosjektet, hvor vi evaluerer de tjenestene som Ida nevnte som ble plukket ut. Og da er det en presisering at vi kun evaluerer tjenestene. Vi fikser ikke de tingene som vi finner, men overleverer de til tjenesteeier. Sånn at evalueringen gir oss jo flere ting. Vi får jo status på hvordan tjenestene ligger an, og ser litt hvor skoen trykker mest. Samtidig så får vi brukt evalueringene til bevisstgjøring av hvem som har ansvaret, og hvem som skal sørge for at de faktisk er universelt utformet. Og vi får også samlet inn innspill til videre tiltak og organisering. Så sånn vi gjør evalueringer er at det er satt av en viss tid basert på størrelsen på tjenestene. Noen av tjenestene er jo ganske store, så første steg er jo egentlig å gjøre et utvalg av hvilke områder eller sider eller oppgaver som vi vil teste. Og da benytter vi litt ulike verktøy og metoder, både Wave og Siteimprove. V3C sin kodevalidator, kontrastsjekkere, tester med tastaturnavigering og med voiceover. I hvert fall så godt vi kan. Og da varierer det litt om noen foretrekker å på en måte teste et og et krav, og andre tester litt mer freestyle basert på hva de kan, ettersom noen har på en måte kriteriene litt mer innunder huden enn andre. Og underveis da så oppsummerer vi det vi har funnet, som vi legger ved en avsluttende rapport, som vi går gjennom i et avsluttende møte, og går gjennom rapporten da, sammen med tjenesteeier.
Så tenkte jeg å si kort om de evalueringene vi har gjort. Første tjeneste ut var jo Canvas. Det jo læringsplattformen som blir brukt på UiO. Ja, tilsvarende It's Learning, Blackboard eller Fronter. Og der det jo alle undervisere og studenter. Og studenter jo inne her, så det jo absolutt en av de store tjenestene våre. Selve evalueringen ble det satt av 2 uker. Da var vi 3 som testet fra UX-gruppa. Og da så vi både på tekniske rammeverket og stikkprøver av faktisk innhold da, som blir brukt på UiO. Utvalget som ble testet var da hovedsiden eller skrivebordet du kommer inn på når du logger deg inn. Introen til Canvas for studenter. 6 emner som var plukket ut. Og kalenderen. Og da i denne evalueringen så testet vi kun nettsiden, ikke appen, og hovedsakelig i desktop-visning da. Selv om vi også sjekket at man får zooma inn og tok noen prøver på hvordan det ser ut på mobil også. Dette var jo første evalueringen vår, så vi jo lærte å justere litt underveis. Det jo tidkrevende arbeid, så vi kom vel fort frem til at jo flere som tester, jo bedre. Og at vi strukturerte testingen og oppsummeringen litt annerledes. Så en kort oppsummering av funn i Canvas. Så fra hva vi fant, så fant vi i hvert fall ingen store tekniske feil i rammeverket. I det redaksjonelle innholdet fant vi derimot litt av hvert. Manglende alternative tekster, bilder av tekst, videoer uten teksting, innholdsstrukturerte tabeller, ja. En god blanding, og det gjelder jo både innhold som laget I Canvas og opplastede dokumenter. Ja, så oppsummert så var vel sider uten redaksjonelle brudd dessverre til unntakene, men da også i varierende grad da, hvor ille det En annen tjeneste vi har evaluert Ora. Det var en av de litt mindre tjenestene, som viste seg kanskje være litt større enn hva vi tenkte innledningsvis. Men det en portal som finnes hos de fleste norske fag- og forskningsbiblioteker, hvor man kan søke opp og få tilgang til bøker og tidsskrifter og artikler og så videre. Da kan man også logge seg inn på sitt bibliotek og blant annet bestille bøker eller andre ressurser. Så evalueringen av Ora, det ble også gjennomført over 2 uker. Da var vi 4 som testet. Hovedoppgavene som ble valgt ut var forsiden og navigering i menyer, og det å gjennomføre et enkelt søk. Og så så vi også en del på søketrefflista. I tillegg til noen mindre oppgaver, og så var det noen ting som vi ikke fikk tid til å teste også. Så en oppsummering av funn der. Det jo ikke så veldig mye redaksjonelt innhold som blir produsert i Ora. Det jo mer et oppslagsverk for å finne bøker og så videre. Så da var det jo stort sett i rammeverket som vi fant feil. En av tingene var jo at det ikke var så veldig god fokusmarkering når vi navigerte med tastatur, for eksempel. Litt bruk av farge og kontrast. Og så var det også noen ting med tastaturnavigering som kan forbedres. Så der holder dere på å skrive en rapport som skal overleveres til tjenesteeier. Og så får vi se hvordan de tenker å angripe det videre. Og da skal Marte få snakke litt mer om evalueringen av UiO.no. Ja, jeg ser vi nærmer oss klokka 12, så Tone får heller bare bryte inn hvis det skal kuttes noe før. Vi har evaluert UiO.no. Det et veldig stort nettsted, så takk for at vi kunne sette noen kriterier i starten av den testingen for å kunne skolpe det litt ned. Denne evalueringen gikk over 3 uker. Og vi var 7 som testet da med meg som nettredaktør, noen digitale rådgivere, UX og utviklere, så vi hadde ganske bred kompetanse.
Vi har et veldig stort nettsted, sånn at vi valgte noen områder basert på statistikk og malverk, type toppoppgavene til brukerne fokuserte vi på. Og naturlig nok er det studier, emnesider, forskning, arrangementer. Vi var innom noen spesialløsninger vi har laget i, på nettsidene, og personpresentasjoner, for eksempel over en ansatt. Det var noen av områdene vi valgte. Og ved å gjøre det på 3 uker og ha et så stort omfang, så fikk vi liksom følelsen av en bug hunt når vi jobbet, at du jobber for å finne flest mulig feil på kortest mulig tid, for å prøve å få dekket så stort område som mulig. Da. Alle feilene de oppsummerte vi løpende i et Excel-ark for å få oversikten. Her ser dere hvordan Excel-arket ser ut med ulike kolonner for de ulike tingene vi dokumenterte, som hvilket kriterie, URL til den siden feilen er på, om det er testet på mobil eller desktop, om det er redaksjonelle eller systemfeil, og kommentarer og eventuelle skjermbilder. Dette gjorde vi for å kunne gjenskape feilen etterpå, sånn at når da jeg får denne rapporten til slutt, kan sitte og teste den på nytt for å da kunne kvalitetssikre ettersom vi retter. Og ved å skille mellom redaksjonell og systemfeil, så er det også enklere for oss å dele oppgavene ut etterpå når vi skal angripe det. Ja, vi har oppsummert alle disse funnene i en rapport. Som sagt fikk vi ikke testet hele nettsiden, men har gjort et utvalg. Vi så feil på både design, kontrast, kode og rammeverket, men over 60% av funnene var redaksjonelle. Sånn at akkurat som med Canvas så ser vi at det er et ganske stort arbeid som må gjøres der. Da. Vi har hatt et møte nå nylig som ved å få overlevert denne rapporten fra Ida Melland her, som er prosjektleder, til meg som er da tjenesteeier av UiO.no. Og har gjennomgått rapporten, og så har vi sett litt på liksom, hvordan vi tar det videre, og de mulige tiltakene vi må sette opp for å prøve å få litt bukt med disse funnene. Da. Noen eksempler på funn vi har sett er for eksempel alternativ tekst. Her er det 3 eksempler demonstrert på de feilene vi har funnet. Det første er et bilde av et vikingskip fra Vikingskipsmuseet, hvor alternativteksten er at bildet kan inneholde vannfartøy, båt, langskip, museum og maritimt museum. Og det stemmer jo ganske bra. Og i alternativet til midten, i midten her, det er fra et annet arrangement, da er det igjen et bilde av et vikingskip fra Vikingskipsmuseet, men denne gangen kan bildet inneholde foto av et stilleben. Og for de av dere som ikke vet hva det er, så er det sånn type et bilde av et fruktfat da, på et bord. Det er liksom noe sånn, ja. Ikke akkurat et vikingskip, for å si det sånn sett. Og i den siste her så er det faktisk gjort en innsats for å skrive en god bildetekst. Problemet er bare at bildeteksten er «Mann i klatrestativ». Og dette bildet viser en titel på et arrangement, bærekraft på timeplanen, og viser også essensiell informasjon om at det strømmes, noe som ikke kommer fram i det tekstlige alternativet til dette bildet. Sånn at det ikke helt viktigste informasjonen som blir videreformidlet med andre ord. Et annet eksempel vi har er å hoppe over overskriftsnivåer. Det er sikkert flere som kjenner seg igjen med at man kanskje, vi har en veldig desentralisert modell, sånn at det er mange som publiserer på nettstedet vårt. Noen synes kanskje at H2 og H4 er ganske pene, og H3 ikke er så pen. Så da hopper de over å bruke det, og bruker heller bare H4. Dette slår jo ut med feil konsekvent på nettsiden vår når vi får dette tilfellet. Et annet eksempel er å styre innhold med tabell. Da får du innholdet til å se veldig fint ut på desktop ved å skjule radene og linjene i tabellen. Men det er jo ikke så veldig universelt utformet. Men dette har vi sett flere tilfeller av, for eksempel når man skal vise en liste med ansatte innenfor en avdeling. Og så har vi teksting av video, som er virkelig den store nøtta her.
Vi har enormt mye videoer, naturlig nok. Vi et universitet hvor mengden av studenter sitter hjemme på hyblene sine og skal følge med på forelesninger. Høsten 2020 så hadde vi 11.319 videoer som ble lagt ut på UiO.no. 19 av de var tekstet. Det sier seg selv at vi ikke oppfyller kravet. Så langt i 2021, når vi hentet ut tall, dette fra litt før i vår, men da hadde vi fått opp 7022 videoer, hvorav 135 av dem tekstet. Det går i hvert fall oppover den prosenten, men vi har et veldig langt stykke arbeid igjen før vi når det. Og så vi jo heldige med det at parallelt med den, det UU-prosjektet som Ida styrer, så holder vi på med en helt annen prosess. Og der jobber vi med kompetanseheving, ansvarliggjøring og det å senke terskelen for å kunne gjøre UU da. For desentralisert, som jeg nevnte, vi har nettredaktører per fakultet og per institutt, og også noen sentre har egne nettredaktører. I tillegg så har vi ansvarlige for hvert studieinnhold under fakultet. Vi har publisister på enhetene. Vi har undervisere som laster opp eget innhold, og vi har forskere som skal få ut sine forskningsfunn. Så det betyr at det enormt mange vi skal nå ut til med informasjon om UU, og få dem til å følge retningslinjer og forstå dem. Og det jo naturlig nok en del utfordringer knyttet til det. Som Ida har vært inne på, så har vi veldig varierende kunnskap om universell utforming. Det det vi begynner å se nå når vi kartlegger. Noen kjenner ganske godt til det, og noen har omtrent ingen kunnskap. Og det veldig usikkerhet rundt hvem sitt ansvar det er. Er det da IT-avdelingen som ansvarlig for å gjøre det, fordi at UU høres så IT-aktig ut, eller det den som sitter og publiserer? Og så det veldig mange som har hørt om universell utforming, men som synes det veldig stort og skummelt og uhåndterlig, og man tenker at nei, det orker jeg ikke å bry meg om. Noen må fortelle meg hva jeg skal gjøre. Og man vet rett og slett ikke hvor man skal begynne. Som jeg nevnte også, digital undervisning har jo økt andelen innhold på nett enormt, både i powerpointer og i filmer og i nettsider. Ja, you name it. Det vokser hele tiden. Så noen tiltak vi gjør nå i prosjektet, det å drive rådgivning ut mot avdelingene. Vi tar aktivt kontakt, ber dem også ta kontakt med oss, og får UU opp på agendaen. Vi går opp ansvarsforholdet. Hva det som IT sitt ansvar? Hva det du som publiserer skal ha ansvar for? Hva det innkjøp skal være ansvarlig for? Og der har vi prøvd å leve etter en sånn retningslinje om at hvis du kan gjøre noe med det, så det ditt ansvar å gjøre noe med det. Og det funker ganske fint når vi skal snakke med de som publiserer. Vi har laget et sett med UU-vettregler som jeg skal vise raskt, og så har vi hatt en fagdag om UU. Skal speede opp litt her nå på slutten. Vi har laget 10 regler som vi kaller UU-vettreglene, som vi har distribuert rundt på universitetet, som skal brukes av alle som publiserer på nettsidene våre. Og de tar for seg de viktigste reglene som du som publisist må vite. Her det selvfølgelig mye mer vi burde fortalt, men vi har valgt basert på de områdene vi ser at man får flest feil på, og fokusert på de. Men vi gjennomførte også en fagdag hvor vi inviterte 70 nettredaktører og ansvarlige publisister til å delta en hel dag om universell utforming. Vi benyttet sjansen ved at vi fikk nytt design i mars, og har liksom satt det på agenda at når vi fikk nytt design, så skal vi også skjerpe oss på universell utforming. Og målet med den dagen her var å øke kompetansen og gjøre de lokale nettredaktørene mye tryggere når de i sin hverdag skal snakke med publisister. Det var en veldig vellykka dag. Vi hadde noen interne foredrag med fokus på sånn, hva UU, hvem brukerne, hvem ansvarlig, og slik tester du en nettside, sånn at vi kunne ta ned terskelen der.
Og i tillegg så hadde vi digitalt besøk fra NAV, som snakket om innhold og UU hos dem, og deres nylige tilsyn, som vi også hadde. Og ellers så fikk vi veldig gode tilbakemeldinger på denne dagen. Det var veldig positiv stemning. Folk var glade for at vi snakket om det, at vi senket terskelen og viste dem hvordan, hvordan man skal ivareta kravene. Vi har bestemt at vi skal prøve å kjøre noen felles arbeidsduer fremover, for det er mange som føler seg liksom usikre alene, så hvis vi gjør det sammen så går det lettere. Og kanskje lage noen små videoer som viser hvordan du gjør ivaretar krav. Og så er det også et stort behov for ledelsesforankring, også i forhold til det Ida nevnte, at vi må få opp hos ledelsen at vi har behov for både kunnskap og ressurser, og det må være lov til å bruke tid på dette i sin hverdag som nettredaktør eller publisist, så må det være lov til å bruke lengre tid på å legge ut en film for å få den teksten først. Og så må vi vurdere hvordan vi skal jobbe litt mer helhetlig med teksting av video for å angripe den ballen, for den er massiv. Ja, Ida. Ja, litt om, slutt litt om veien videre for UU-prosjektet. Det skal som nevnt avsluttes i september, så det som gjenstår nå det er å oppsummere alle evalueringer vi har gjennomført. Vi skal snakke med alle tjenesteansvarlige, og til slutt komme med forslag til organisering av UU-arbeidet fremover. Så kanskje blir det en permanent bemanning, kombinert med prosjektarbeid. Det gjenstår å finne ut av. Og så ser vi at vi er helt avhengig av forankring i ledelsen. Det er veldig mange som har begynt å jobbe annerledes, og nye rutiner må på plass. Og da er det viktig at vi er rigget på riktig måte. Ja, så da vil jeg egentlig til slutt bare takke hjertelig for oss at vi fikk komme og fortelle litt om UU-arbeidet på UiO. Er det noen spørsmål til det vi har sagt nå, eller er det kanskje litt liten tid igjen til det? Ja, det har dukket opp litt. Tusen takk. La oss begynne der. Veldig spennende og så flott at dere har tatt tak i det på den måten dere har gjort. Og igjen, legge terskelen på et nivå som faktisk folk kan forholde seg til. For det er et eller annet hvis dere hadde begynt nå med å slå i bordet med, og dette er nye webdirektivet som vi skal etterleve fra 2023, dere, så tror jeg veldig mange hadde falt fort av lasten. Så veldig fint å liksom stykke det opp i porsjoner folk faktisk kan svelge først. Begynne der. Det har kommet litt forskjellig. Og skal vi se, det har skryt fra Blindeforbundet at det er flott at dere jobber så strukturert med dette. Veldig, veldig enig. De vil gjerne ha dialog med dere videre om det, sammen med Norges Blindeforbunds ungdom. Så der er det noen dere kan ta kontakt med, hvis dere ønsker det. Mm. Det er en fra chatten her som sier det høres ut som en del av de redaksjonelle ufeilene deres kan løses ved å lage en strengere publiseringsløsning. For eksempel hvis det ikke er lov til å velge hvilken overskriftsnivå eller farge på skrift. Er det noe dere har vurdert, eller er det noe som står på lista deres? Det står på lista. Det er litt begrenset hvor strengt vi kan gjøre det. Men definitivt sånn som farge på skrift er noe vi har på lista om å fjerne muligheten for. Alle som har jobbet litt med data har jo fremdeles disse Word-dokumentene som kom med Monotype Corsiva i fryktelige farger fra 90- og til i 2000-tallet. Sånn skremmende i minnet. Så det er en del som kan styrkes der. Skal vi se, det var... det var Kristin som hadde kopiert inn den spørsmålet jeg stilte. Men det ser jo ut som det virkelig begynner å få... draget på den her. Det blir veldig spennende å følge jobben deres videre, hva dere gjør, hva dere finner på. Veldig fint også om dere kan dele og holde oss litt oppdatert om hva som skjer. Altså hvis dere finner en løsning for teksting på video, da tar vi veldig gjerne imot. Vi er mange som sitter og har litt den der, så flott at dette kommer. Hvordan løser vi det? Hvor begynner vi? Og jeg vet jo det at det har jo vært utviklet i hvert fall et par prototyper hos dere som har gått litt på noe teksting og så videre. Det blir spennende å se hva dere gjør videre med det. Så som sagt, hold oss gjerne oppdatert. Tusen takk for at dere kom.
Da det ikke flere spørsmål. Da tror jeg vi avslutter. Tusen takk til alle som kom. Jeg har gjort et realt forsøk på å ta dette her opp, og kommer til å publisere webinaret på YouTube-sidene til Bufdir etterkant av dette her, hvis teknologien samarbeidsvillig. Jeg kommer også til å legge ved lenke, som sagt, til da, dette webinaret, til de rapportene som har vært nevnt, og også legge ved da presentasjonene som har vært holdt, for det har vi avtalt på forhånd. Tusen takk igjen. Hold av i oktober, så det da snakk om fredag 22. oktober, som blir neste unikt. Vi prøver oss da på et fysisk møte. Håper å se så mange som mulig allerede. Ha en fortsatt fin ettermiddag, og en strålende flott sommer når det kom så langt. Nytt ferien, så håper jeg fra august at vi kanskje tilbake fysisk igjen. Det hadde vært koselig. Ha det bra, folkens.